3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Brumlibas. Hello, hello. Åh, det er kaffe, boblevann. Ja, nå, dette var kommet til dekket bol. Ja, så ser du nå at jeg har, boblevannet koster litt, du får egentlig sånn first price boblevann. Ja. Men da tror jeg er det 13 kroner flaska, men du får dem også for rundt 7. Oh, ja. Anledning Bjørn André, tidligere Norges sterkeste mann. Da drenger jeg på med boblevann. Ja, og så ta best merke. Ja, Eldorado. Eldorado. Det er det de kaller meg på soverommet. Ja. Vi er ikke sponset av Eldorado. Nei, hvis noen det, tror det. Nei, det er vi ikke. Det burde vi egentlig ha vært. Vi skulle egentlig ha vært det, sier jeg. For det er jo både rød og grønn. Og, ja, hele. Det er litt sånn gamle da. Rød og grønn og gul og brr. Og, ja, brr. Ja, brr. Et alt. Et. Ja, hvordan er livet? Nei, livet er bra. Nå er det sommer og sol. Eller, sommer. Nå er det nærmere seg høsten egentlig nå da, snart. Ja, altså når er det høst? Er det september som er grensa på høst? Ja, litt det. Midten av september, for det er liksom da sausanken begynner og sånn. Og sausanken du går etter, ja. Sausanken, vet du. Ja. Hjelpte litt, flyg opp i fjellet og rope etter deg, så uldata, kom ned hit da, så skal vi hete deg om noen måneder. Ja, det er stakkars dyr. Nei, de har det godt da. Men jager det vært høstfølelse nå om det nå? Ja, det har det. Ja. Det har vært veldig opp og ned med både temperaturer og regn. Og jeg synes ikke regnet er det verste. Det er bare sånn temperaturer jeg er mest interessert i. Ja. Så jeg synes så lenge temperaturen er greit og det er litt sol, så er det greit. Men det er liksom, hvis det er 3-4 dager med sprutende regn der, da det er det litt sånn... Men regn må vi ha, så det er greit. Ja. Nei, jeg er nok der også. Regn, det synes jeg er slitsomt. Ja. Men om det er 10 grader ute, så tar jeg bare på meg jakken, ja, så synes jeg er greit nok. Det er jo bare klær seg etter forholdet. Ja, men regn, det er... Ja, det blir litt dystert. Jeg er så jævla værsjuk. Er det det? Ja, fy faen. Går det på humør eller løs selv? Faktisk. Ok. Ja, det er ikke stygt å si, men jeg... Kinner litt på huet når jeg føler tolværet kommer, sånn, med sånn trykk i huet og blir trøtt og kjei. Og... Irritabel og fæl. Og... Ja, det er støtt, men altså, ja. Litt ekstra. Litt ekstra. Litt ekstra da, da. Ja. Fann du har på nævann nå? Dette er sånn armbånd, så inngang på Ankerskogen svømmehall. Og jeg trodde det var sånn helsegreie. Nei, helsegreie. Som magnet. Nei, nå får du roe deg ned. Ja. Nei, det er bare inngang, som jeg har glemt å ta til, og så har jeg gitt faen egentlig. Er ikke Ankert stengt nå? Vet du, faen, jeg har ikke vært der på lenge. Og så har du? Ja, ja. Så du ser jo solhatte på i sammer. Nei, men nå har jeg stilt sånn klokken, for jeg er så jævlig avhengig av havet på håndet da. Så det er rett jeg hadde. Ja, altså, ja, jeg må google, men jeg synes dotteren min pratet på at Ankeren har vært stengt i hele sommer. Ja, det kan jeg ikke være. Så du har gått med deg 3-4 måneder til enkelt? Ja, jeg hadde det når jeg var med datteren min og badet i, når var det? April-mai eller noe sånt. Så jeg har hatt det siden da. Er det så rart? Det er kanskje rart, vet ikke jeg. Nei. Jeg synes det. Ja, jeg har gått på byen og etter og... Nei, jeg driter i dette her, ja. Jeg sitter nå på. Jeg føler som naken etter å ha noe på hendene. Fordi jeg driver og fikler meg sånn av og til, og så er det, okay, så, ja. Så er det strikket, vet du. En sånn tips jeg fikk før i tida. Liksom, ja. Hvis du begynner å bli irritert sånn, så... Sånn, ja. Ja, ja. For da kjenner hjelper du at... Hjelper det? Ja, det gjør det. For du blir, hvis du er irritert, så gjør det sånn. Det er såpass hard strikk. Ja. Så du merker at, å faen, dette var for noe. Da blir det litt sett ut. Det er som en bikkja, vet du. Hvis den begynner å spisse øret og skal bjeffe eller flyge på noe, ja. Så pirker den inn i skulderen, og så bare... Tss, da blir den helt, ja. Da er det slutt. Moro. Sånn. Lærte ut av hundeviskeren. Hundeviskeren. Ja, det er samme greie med oss. Det var ganske stort, den hundeviskeren. Ja, fy faen, men nå har det vært stille. Ja. Jeg har ikke sett så mye på det, eller? Jeg så faktisk noen på YouTube, det var et eller annet rundt South Park. Tror jeg det var, jo. Ja. Og så i forhold til når South Park på en måte gjorde litt ablegøyer med type kjendiser og sånne ting. Ja. Og hundeviskeren var der, og så var det sånn, så jeg bare en reaksjon av han, da. For de gjorde, hva er det hette for den der? Cartman, ja, det så jeg, ja. Mora, så, ja. Så bare ikke se på det. Og til slutt satt på gulvet og spiste mat og sånn, da. Men det ser ut som bikkje, da. Men han syntes det var bra, da, for han syntes de hadde liksom gjort gode teknikere. Ja. Men det er, tenkte jeg, hvis det hadde vært gjort Nara på Stavpark, det hadde vært kult, da. Det hadde vært litt dritkult. Men samtidig, da, så skal jeg være såpass freidig og frekk og si at yoghurt, er det mange foreldre som kunne ha dratt såpass dressur på unga sine? Ja. Uten at vi skal gå noe lenger inn på det. Ja, synes du dagens foreldre er for slappt? Ja, jeg synes de er mange, ikke alle da, men det er lett for å bli sånn, å nå skrik ungen er litt understimulert, gir dem en iPad, sett det i stolen, høll kjeft i flere timer. Det synes jeg var litt. Ja, men nå kjenner jeg unga dine, og de er jo ute på mye ellers. Ja, da, da er det, ja, det er ikke bare... Så det er greit, men å låse en unge liksom, for å få fritid selv, og så gir dem en iPad liksom. Og vet du at når du takker frem den iPaden, så har de ikke noe, da venter de på neste. Ja, nei, det eneste jeg tror som jeg har gjort med begge mine for så vidt, er at de
at vi slipper ikke alt vi har etter dems ønske. Nei. Nei. Så jeg var på brygga i går. Mm. Det er jo stas å sitte på brygga og ta en kopp kaffe og greier. Ja, ja. Også, men da hadde Agina, hun hadde med seg telefonen, så hun satt og spilte et eller annet på den. Jo. Da gikk hun og satt seg i bilen. Så var det sittet en 2,5 timer. Ja. Og så spørte hun, jeg har ikke tålmodig, hun jenta der. Liksom, men da var liksom, da hadde jeg dratt det langt nok. Ja, da. Ja, ja. Da ventet, men hun kan jo være med ut og henge med oss gutta også, det er ikke det. Ja. Men jeg tenker at hun får bare lære seg til å være med, tenker jeg. Ja. Men det er sånn blir jo liksom, når samfunnet er sånn. Liksom. Ja. Altså, teknologien blir jo sånn. Husk jo, før så var det sånn, da var det problem å få oss innatt til etter med det. Nå er det problem å få oss ut. Jeg tenker på det. Ja, litt det øst da. Jo, jeg synes det er, så det blir jo for å ta det jævlig kjapt da, så blir det sånn, før var det sånn, for da var det ikke så mye å gjøre enn det du fant på selv. Nå er det jo data, det er gaming, iPad, alt mulig rart. Ja. Så nå kommuniserer unga liksom via nettet, i stedet for å gå sånn som vi gjorde da, dør til dør og driver på sånn. Så da er det mange som får mindre sosiale antenner og liksom nå blir det så... For det er ikke bra bøs. Ja, så ja, men hvis nå datteren min vekser opp og så kommer på skolen, hun kastet en stein over og kastet hun på en. Ja, da tror jeg nesten jeg kommer til å bli stolt i at dette var en iPad. Ja, ikke sant, ikke sant. Nei, ja. Nei, det skal være litt. Eldste datteren min, hun må dere sykle eller noe, at hun har en sånn elsykkel. Og så var hun på tur ned i gangfelt, og så lå hun på høyre siden. Vi tar hjemmefra henne da. Så kom en syklist på venstre sida. Altså, de har endt på, han lå da på venstre og syklet oppover. Så de var på samme side. Oh, ja. Så flytter hun liksom over på en side. Mm. Så flytter han etter opp. Men dette var en sånn harling da, med hjelm og tights og hele ja. Bøtteballetten. Ikke sånn? Mm. Så jeg ender liksom opp med at og frem. Og til slutt så krasjer de. På gangfelt. Men han svimte av og greier da. Ikke sant? Men datter min bare rullet i grøfta. Sånn, så jeg bare... Lagde du TikTok da? Ja! Hæ? Ja, jeg tenkte på det, men det var liksom litt gærlig da, når du lagde der og blødde. Ja, du skulle lage TikTok, vet du. Ja. Mannfolk som ligger og pip med tights, det må du lage TikTok. Det bør den egentlig gjort, ja. Så da, nei, ja. Det ble noen reparasjon til å ta noen framhjul da. Ja, ja, for de tar det ingenting. Det er jo bare strå og pinneved. Da. Det er bare tull dette, vet du. Ja, ja. Så, men det som... For etter hvert når han kom til seg selv, da, så hadde dotter min og venninna liksom, går det bra med det og sånne ting. Så han bare syklet, så han stakk bare. Åh! Ja, så han var sikkert helt i karasjokk da. Ja. Så han stakk. Og da merker dotter min at sykkelhjulet var jo, vet du, en sånn diamant elsykkel. Ja. Og da sitter så klart elmotoren i framhjulet. Ja, det måtte jo skje, ikke sant? Så det kostet 7000 kroner for et hjul. Så, ja. Men jeg har Vidar, en kompis, en sånn 1000 kunstner. Så han justerte eiker i årene, så vi fikk unna det faktisk. Å fy faen. Ja, da... Så slapp vi den runden da. Ja, det var jo godt. Ja. Herregud. Trening, hvordan gikk det? Det har vært noen konkurranser. Altså, ja, det var denne juni. Hvis det er noen som aldri har hørt på Bjørn André, vi har jo noen podder her. Det er jo stort sett det gode gamle pissprat. Eller kaffeprat, ja. Du går til her. Mm-hmm. Men du har jo drevet da som styrkeatelet. Var det ikke det litt fint? Atelet. Hørte dere det? Ateleten Solvang. Ja. Og blant annet vært Norges sterkeste mann. Du har vært med og konkurrert i utlandet på store... Altså, du har vært med på en del. Du har oppnådd mye innen den strongman-biten da. Ja. Ja. Og så driver du og tenker på comeback i år på NM. Det ble utsatt litt, ble det ikke? Jo, det har vært utsatt fra... Ja. Dato og meg da, fra september til nå, først er det desember. Ja. Fra en tid til andre tid ble det utsatt. Ja, helt riktig, fra A til B. Ja, ferdig. Så var du varme på konkurranse i sommer, hvordan gikk det? Vant der. Er det noen du har lyst til å gni litt i trynet på deg, eller? Nei, egentlig ikke. Jeg fikk ganske mye godteri gni i trynet selv på kvelden, så jeg var fornøyd, det. Ja. Det var... Nei, så jeg hadde det dritfint, det. Nei, jeg vant, det var 5 øvelser, og jeg vant 4 av 5 øvelser. Så bra. Så den han som vant i fjor da, Kim Næss, ja. Han vant dekkvelten, og jeg kom på andre, så det var den eneste øvelsen som jeg ikke vant da. Men du pleier å gjøre greit i dekkvelt? Jo, men jeg har ikke trent dekkvelt på et par år nå, så han slo meg faen med meg av 2 sekunder eller sånn, så det, og 2 sekunder er ikke mye, men det er ganske mye der. Ja, ja. Så det var soleklart, så ellers vant jeg den andre øvelsen. Ja. Gav det motivasjon til å trøkke på videre? Der og da så gjorde det. Og så ble det liksom så mye opp og ned med at det er NM-styret. Altså, øvelsen er jo kule, men det er så mye att og frem og hit og dit. Og... Så da skal jeg være helt ærlig og si at da har liksom jeg mistet litt motivasjon. Så da er det sånn å være på gymmen 3-4 ganger etterpå. Bare hatt noen sånn diskopump og veldig sosial. Og...
sett og egentlig mye du føler, du føler treningsprogrammet mitt ja. Gjør nært av de andre se hvor fæle de er og føler meg godt jeg, jeg har jo prøvd å begynne å trene opp nå i 10 år på rad tror jeg ja. Så vi har en Mikkel Imerslund da en herlig, herlig gubbe så han er litt men han jobber veldig mye og reiser altså når borte så innmellom så ringer han nå, nå må vi trene alt, ja. Så er vi jo trene og da pleier vi som regel å få til 3, 4, 5, 6 treningsøkter på en måned og så går ja, ja. Det 2, 3, 4 måneder til neste runde. Ja, ja, det høres sånn, sånn har det vært de siste 10 årene. Ja, ja, nei, men det, det er sånn det. Nei, jeg har sånn to, hvis jeg er sesong, så har jeg 3 økter i uka. Ja. Og så vet jeg om folk som har 5, 6, 7 økter i uka, mm. men det er noe individuelt det. Mm. Da, er like, da blir det mer hobby da. For, ja, har, det er litt sånn, men jeg har jo såpass fysisk jobb liksom, driver med vinduer og dører og snekkering, tømring og varmepumpemontering og sånn, så er mye løfting opp og ned, så jeg tjener ganske mye på det. Mm. Det vil være hvis det vil være sånn... podcaster eller noe. Ja, podcaster eller sånn feit, udugelig bilselger eller noe sånt som sitter på pulten hele dagen og klager på alle andre IT i jobben sin. Ja. Da måtte jeg ha trent mer, ja. Ikke for å nevne navn. Nei, bøtt... Det er da han kommer, og så han har sagt at han skal komme i podd. Kjem? Nei, det er 10 sekunder. Å, tenkte... oh, ja, sånn ja. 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 Oh, ja. Nei, men han har ikke nerver at dette er nødt. Det må jo gå bra. Da, nei, det, det tror jeg kunne blitt en feil podd hvis jeg hadde begynt å mimre litt om gamle dager. Ja, det hadde vært rått. Og så kvarter før slutten, så sier du at det var en overraskelse, så skal jeg komme inn og fortelle noen sånne historier. Ja. Da. For det er mye som skulle vært ute i dagslys. Ja, eller, som trengs å luftes. Jeg vet ikke. Det spørs litt da. Det spørs litt. Men når det kommer til det med å trene, trene mye lite, dette og sånne ting, og dette er noe vi aller fleste kjenner oss inn, altså treningsmotivasjon. Mm. Hvordan, hvordan har du på en måte opprettholdt det opp igjennom? For det, det er jo som du sier, altså, jeg kan trene en måned, mm. så går det 2-3 måneder så uten. Mm. Går jeg føler meg litt dårlig at jeg burde ha trent. Og, mm. altså, men nei, det er helt normalt, synes jeg. Det er liksom, folk er forskjellige, folk opp og ned. Noen har den motivasjonen hele året, og det er jo kjempesupert. Mm. Men jeg tror ikke folk skal tenke så jævlig på at du må ha motivasjon, du må ha motivasjon. Du må liksom lytte etter kroppen, har lyst til å gjøre det. Så en dag så kjører du på, og så er det tider som er kjedelige. Men nå gir jeg jo sånne tips som ikke jeg følger selv, da, men det er, liksom, det er bedre å dra på gym og gjøre litt, mm. eller gå en tur ute, eller ikke gjøre noe. Mm. Men så tenker jeg at jeg gjør såpass mye på dagen ellers, liksom, så jeg får jo noe der, men det blir ikke det samme som å løfte inn vinduer og pannlere en utvegg, da, som å ja, trene. Nei, jeg har liksom tenkt nå, da, jeg har også tenkt det sikkert mange ganger før, at hvis jeg bare setter av et kvarter 3 ganger i uka, og så stikker jeg inn og trener kvarter. For når du først kommer inn der, ja. Så blir det en halvtime-time. Ja, da går fort. Men hvis jeg mentalt, bare sier, eneste som forlanger noe, så at du bare, bare, om du så bare går inn på gymmet og løfter på 2 vekter og snur og går alt, så er det greit. Ja. For når du først er der inne, da. Da gidder du jo. Det er som en gudstjeneste, når du først har kommet inn døra, så må du sitte til jeg er ferdig. Ja. Det er litt flert å gå midt i gudstjenesten. Ja, det blir litt dumt. Jeg har aldri prøvd, men jeg har prøvd mener rart, men ikke det. Nei, for det er jo sånn, men samtidig også er det sånn, sånn som jeg har gjort nå, den siste uka, gjør en gang i uka, så er det sånn, en valgfri dag, liksom, mellom mandag og fredag. Mm. På morgenen da, før jeg et frokost, så skal jeg drekke den faste shaken min, det har jeg gjort hele tiden. Mm. Og så skal jeg maks, om det er på kne eller om det er vanlig, liksom, for det er sånn røten og sånn, så skal jeg maks push-ups, helt til jeg døver. Altså, bare ett sett. Ikke noe på den, bare kaste den ned, og så gjør det. Om du gjør det på knea, har ikke noe å si, da blir det enda mer, så blir det blir skjei uansett. Det tar lengre tid bare. Men så plutselig en dag, så er det sånn 12-13, så er det helt død. Og den andre dagen, den tredje, fjerde dagen, så er det 5-6-20, liksom. Ja, så ruller det på. Ja, så, og poenget da er ikke at du skal øke 2 og 2 reps hver gang, men du skal kjøre det helt maks ut, liksom dette gulvet. For ja, sånn, det er dagsformen, og dagen før, næringsinntaket dagen før, som bestemmer hvor mye du klarer der, opplagt der. Ja. Så hvis du har klaret 12 den ene dagen, ja. Og så 15 andre dagen, så lenge du har gått i kjelleren, så har du revet opp og ødelagt noe. Ikke sant? Så kroppen bygger seg opp at uansett. Faktisk så blir det jo, hvis du tar push-ups hver dag i 2-3 måneder, så ser du da. Forskjell på kroppen. Det blir form til det. Hvis du tar det hver morgen, mm-hmm. før du et, mm-hmm. Maks liksom et set hver morgen, så ser du forskjell på 14 dager. Mm. Ja, ja. Jeg gjorde det den gangen jeg drev med graving. Ja. Så på brakka så tog jeg bare push-ups. Ja. Men da tror jeg bare la på litt og litt, for jeg begynte, for jeg hadde ikke trent på veldig lenge. Nei. Par push-ups om dagen eller et eller annet, og så bare etter hvert kom jeg til maksen bare da. Mm. Men bare på en liten måned, ja. Så du forskjell på både skulder og bryst. Ja, skulder og bryst og armer og sånt. Det kommer fort altså. Det er ganske sprøtt. Og det er enkelt, og det går lang tid bruker det, 30, kanskje et minutt om morgenen. Problemet er at når du står opp på morgenen da, så er det så jævla komfortabel. Ja. Så det er rene maraton å bare komme seg ned på kner og gjøre det. Det er egentlig, ja. Så hvis du har mulighet, så er det egentlig bare å legge opp en sånn der matte kvelden før liksom, og så bare når du står opp så ser du denne driten, så bare, nei, vi er ferdig med det. Mm.
Og når du gjort det, så går jeg dusj, tar en sånn rask dusj. Jeg synes det, da vakner jeg så godt når jeg får dusje om morgenen. Kald eller varm? Nei, jeg bruker aldri varm dusj. Nei. Eller når jeg har varm dusj, så er det iskald, eller lunka for ja. Alle andre, skjønner jeg. Ja. Men det er noe forskjell på kroppstemperatur. Jeg synes det beste er å dusje kaldt, egentlig. Ja. Ikke sånn frysende iskald, men sånn at, åh, ha frisk. Våkne opp litt. Ja. Ja, men hvis du kan dusje for liksom vaskere, da må du jo varmt og såpe og sånt. Det, såp og... Såp, ja, ja, vi må jo det. Jul og påsk og sånt, ja, og, kanskje en burs der ny og ned. Men du pratet på kirka at du ikke har gått til... Har du noe... Altså, religion? Religion, ja. Altså, hva tror du på i livet? Jeg tror, ja, kort sagt, så det er mye mer mellom himmel og jord enn vi er klar over, og det er jeg ganske glad for at vi ikke vet hvor mye som er. For det tror vi har sunt og ikke vet alt, ja. At det er litt mystikk der. Det synes jeg er jævlig fint, men hva det er, det vet jeg ikke. Og så mener jeg at alle får lov til å tro på det de vil selv, så lenge de er fornøyd med seg selv. Mm. Og det er ikke liksom... Og hvis du har en helt annen tro enn det jeg har, så har vi lov til å prate om det og diskutere litt. Mm. Men det bør ikke bli noen krangling for deg, fordi folk må respektere at vi er forskjellige. Men har du tro på livet etter døden? Jeg er jo litt sånn, det jeg føler og ser og kan ta på, er litt bevisst og sånn, bevist liksom, det er klart. Men livet etter døden er en jævlig fin tanke, men når du spør om det, så jeg vet ikke, for jeg klarer ikke å se det før med hvordan det skal fungere. Nei. Men det er en fin tanke, men om det blir helt mørkt, om det blir helt stille. Jeg klarer ikke å se for meg her, liksom. Drømmer du, eller er det... Det var en eller annen dude som så på YouTube og spørte en sånn kjendis. Og så sier jeg, hva tror du blir etter når du dør? Mm. Sånn tenkte jeg. Det blir sikkert akkurat det samme som før jeg var født. Det er ingenting. Nei, det var bra. Og jeg husker ikke... Det var egentlig smart sagt, egentlig. Jeg husker jeg var først ut, eller først inn, da. Ja. Det husker jeg. Eller, jeg husker ikke, da. Nei. Traumatisk. Ja, nei, jeg vet da faen jeg. Det kan hende vi er sånn som de tror på i mange andre religioner. Du og jeg har vært i rekognisjoner, ja. Sånn der, du har vært en val og spekhogger, har vi det jeg har vært sikkert. Ja. Kanskje jeg var Frøya, vet du. Ja. Frøya var en ex eller noe. Ja, eller, kan jeg, ja. Etter alt. Men, energier, det er veldig mange. Som, ja, men det er klart. Ja, hvordan altså, for noen mener at du på en måte... Om det er penger, om det er energi, eller om det er suksess i strongman eller i livet ellers. Mm. Så du får mye hva du tenker da. Ja. Hvor er du der i forhold til å tappe inn på energikilder? Jeg er veldig sånn, er det negativt? Så må jeg liksom, hvis jeg kommer i et rom da, hvis jeg skal gjøre en jobb for eksempel, da, ja. For å ta det eksempelet, og det er tre andre der som er jævlig negative, da er jeg, for min del, og prater for min del, da er jeg veldig sånn at, da er jeg rett på å si at dette her gidder jeg til. Selv om jeg har en dårlig dag selv, hvis jeg har en dårlig dag, så orker jeg til tre andre surpumper. Da kan de dra seg til helvete, eller så dreier jeg. Altså, så enkel er jeg. Ja, det er greit. Og hvis du er litt trøtt og skje en dag, sånn der, litt sånn på vippetre, eller har en dårlig dag, og du kommer i et rom der folk er positive, liksom, det smitter jo over. Smitter og det gjør det på det positive og negative. Ja. Så jeg er litt sånn, hvis du ser at noen har en litt dårlig dag, da, så kanskje liksom, ja, si at du har en dårlig dag. Nå, får du, liksom, nå har du hatt en dårlig dag til vi møtes nå. Da får vi gjøre det bedre herifra ut. Ja, for det med en dårlig dag, det kan også bli en sånn type trend. Ja. Jeg ser det spesielt med unga. Ja. Når jeg vekker dem om morgenen. Mm. Så det var noe i sommer, og så, det tror jeg og hun yngste, Gina, vi var sikkert jeg som begynte, gudene vet. Men i hvert fall, vi var litt sånn hakkete på morgenen. Altså, vi hadde et par morgener, så det var liksom ikke en sånn kjempestemning vi, med frokost, og hun ville ikke ha det på brødset, så var det jeg sur. Det kunne du sagt fra før, når jeg etter dette, så får du ikke noe frokost. Mm. Ikke, og denne runda der. Og så kjente jeg, liksom, for vi har det egentlig veldig bra morgenen. Mm. Og så da var det sånn, litt på dagen, så satt med Gina, så i morgen så stod jeg opp litt før, og så snur vi på dette her. For nå har vi hatt to morgener som vi ikke har vært så gode venner. Mm. Så sånn skal vi ikke ha det. Nå får vi hjelpe hverandre, og så får vi være litt blid og hyggelig med hverandre morgenen. Ja. Og det merker jeg så mye på unga. Hvis vi har en god start på dagen, ja, ja. Så er de alltid bære humør når de kommer fra skolen. Mm. De har stort sett hatt en bære dag på skolen. Mm. Og det kan være bare sånn, trenger jo ikke å lage bløtkake til frokost, men det er bare at vi er enige med at nå prøver vi, og så smiler litt på morgenen, ja. og så er vi greie med dem. Ja, ja, men sånn er det ellers også. Ja. Sånn, da, så er det, du merker jo når du går i butikken og handler, det merker jo folk flest, noen som hører på, hvis det er sånn, uff, et eller annet kjett, eller tenke på noen regninger, eller noen kjærlighetssorg, eller et eller annet bil, tror jeg, hva faen det kan være, liksom. Det er tre hjelpegager. Ja, det er noen tre som går til livet mitt. Og så kommer du på kassa på Rema, da. Mm. Eller Kiwi, ja, nå.
Og hva er det reklame at? Oh, ja, i butikken da. Ja, butikken. I butikken. I kassa. Ja, du har jo han der, du har, er det ikke Kiwi, han kompisen? Jo, Tommy Grønbakken da. Han er sånn, du var på Kiwi. Ja, jeg var på Kiwi, ja. Ja, på Kiwi. Og så, og liksom, det er ei der, eller en eller ei, eller et eller annet, som er sånn, hei, har du lyst på påse, eller ha en fin dag videre? Og da bare sånn, når han avslutter med noe sånn, ha en fin dag videre, så bare sånn, jo takk, det skal jeg prøve faktisk, like både. Og da, allerede en sånn bitteliten der, ja, det gjør man mye det. Jeg prøver, ja, jeg tror, vi alle har jo forskjellige dager, men stort sett hver gang jeg er på butikken, så jeg går jeg liksom av banen for å være høflig, og sier hei, og tusen takk. Ja. Kan jeg være snill og få en pose, ha en fin dag. Og det tror jeg at det er, for tenk på dem da. Ja. Tenk hvor mye energi, hvis du sitter i kassa på Kiwin, tenk deg mye forskjellig energi du passerer deg hver dag fra noen som skal klage og ditt og datt og styr og stell og noen som bare er sint og sur og misfornøyd og så, noen som er blie. Det må være en rollercoaster. Ja, jeg tror det. Jeg tror det er veldig sånn undervurdert, ja, før vi begynte å prate om det nå. Så er det, sånn, det er kløyt å sette seg inn i før vi er der, men når du sier det så... Ja, for da, da bare ser du, sitter du der, ikke sant, og skal skanne varen og skal ta betalt og sånne ting. Ser du borte ved hylla på med den jævla pikken, han der sånn, åh. Fader, nå kommer han natt. Ja. Satan, ikke sant? Dette her, åh, blir det bare sutter igjen. Og da, det må, jeg vet ikke, det må jeg høre med Tommy, gjør de noen liksom der, ha kurser om de ansatte på å takle hverdagen, tror du? Jeg vet ikke, også noen kurser, men jeg tror, sånn for min del, så ville nok ha sett, hvis du sitter i kassa da, så hadde, eller jobber for meg, sånn, så sitter i kassa, så, han har nok sett for meg at det der, eller sett han at nei, han klarer seg fint, han klarer å skru på selv, bla bla bla. Og så hadde det heller vært lettere for meg å sette at nei, nå begynner å bli sliten, at jeg ser deg litt før, så bare nå, har du lyst til å ta øyne? Nei, gå på lagret litt, ja. Ja, har du gå på lagret eller tar det 5 minutter eller noe sånt, skal jeg sitte i kassa litt, en halvtime time. Ja, for... Og så kan du rydde varer, drive litt for deg selv, og så kan bytte sånn. Så jeg tror de egentlig må være flinke til å hjelpe hverandre, jeg tror det er sånn egentlig. Ja, for så business-aspekt av det er jo sånn som jeg bruker ekstra nede i Brumdalen. Ja. Jeg har brukt ganske mange år nå, men der vet jeg hvor alt er, inn i hylla og sånne ting. Og så er det en kar der som alltid fleiper og tuller litt med yngste datteren min, og hun kjenner han og hilser. Og hvis jeg møtte han på Hamar og han helste, og han, sånn, liksom, hva har du drevet med? Han er så koselig hver gang. Ja. Så for meg så er liksom ekstra, det er alltid koselige folk som jobber der, de smiler og er hyggelig, og da blir det liksom at jeg bruker den da. Ja, det blir sånn. Men går jeg da inn i en butikk der det er bare sånn mutt, surpump, så går jeg ikke inn at det er etterpå. Nei, det merker jeg. Du trekkes mot den positive energien. Det gjør det. Men det, sånn er det med spesielt små bygder og sånn, når det er på butikken der. Ja. Det er liksom sånn der koselig, sånn der, begynner plutselig å prate om, ja, du, skal du på liv i kveld? Eller et eller annet. Ja, så kjørte forbi det går, drev og stod naken og kjørte helikopter på lørdagskvelden ute i bussen ute her. Men det er jo sånn, når vi, hvis jeg er litt inne på trening igjen, det med og omgi seg med positiv energi. Det har mye å si der, ja. Så, men sånn er det alt i livet. Trening, eller business, eller alt som en positiv energi, liksom. Det har mye å si. Altså. Det gir mer motivasjon til å liksom, ta ut det lille ekstra, uansett hva man driver med. Så får du litt hva du tenker. Jeg vet ikke om du har vært sånn, men jeg vet mange... Nei, jeg tenker sjelden, ja. Hvis jeg mange er jo sånn at altså når du tok MM-tippen din, da, eller hva, så... Veldig mange er når de da våkner om morgenen, så tenker de litt på, ok, i dag skal jeg få meg sånn som mat, og jeg skal gjøre sånn som trening, før de skal inn på treninga. Så mentalt så de for seg at de la på vektene og løfta sine, at du på en måte tenker på hva du skal gjennomføre den dagen. Da. Ja. Var du mer fokusert på den tida når du sto oppå? Altså, hva gikk fokuset? Eller var det liksom at du fokuserte mest på at du hørte sokken, eller altså... Nei, altså akkurat når det gjelder konkurranse og treningsbiten og sånn, så vet jeg at det er mange som er nervøse og liksom et for mye, og drekker seg for mye kaffe og koffein, altså det er alt mulig rart da, som tror liksom skal hjelpe og sånne ting, men jeg har alltid vært sånn, det var min greie liksom, jeg har bare slappet av og gi totalt F. Ja. Og bare, jeg kom jo kvalikken på NM for noen år siden, så kom jeg jo faen meg først, da hadde vi 3 kvalikøvelser på fredag, vet du, så var det 12 beste der. Ja. Som skulle gjennom 3 øvelser, eller alle sommen da, var 30 stykker eller noe sånt de møtte opp. Og de 12 beste fra de 3 øvelsene var med på NM på lørdagen dagen etter. Ja. Jeg kom jo faen meg for sent, så jeg fikk jo bare ta 2 øvelser liksom. Og da mangler det en del poeng, men det gikk akkurat da. Det gikk akkurat. Så der er jeg liksom da så avslappet, og da blir folk så irritert til noen til sånn Espen Øyne og sånt. Og synes jo at det var noe helvete, for jeg spør jo hvordan går det?
Ja, ja, ja. Han, hvordan farge er det du skal male huset ditt i Samar, liksom? Ja, ja, ja. Og da blir han så irritert, vet du. Han vil alltid ingenting, liksom. Nei, så jeg har aldri vært heldig sånn da, for jeg har aldri vært nervøs og sånn. Helt lær liksom å rope opp navnet, og så med en gang du merker at du begynner å gå ut, liksom, og du skal ta i apparatet og begynne å løfte, da kjenner jeg at det, liksom, nå kan vi begynne å skru på. Og så liksom, er du klar? Da er liksom bare å skru på bryteren. Da er det der. Ja. Men er det sånn at når du har drevet på det hardeste, tror du at du kan oppnå store resultater uten at det blir litt sånn at du må på en måte spise og sove det, altså at du blir litt alt oppslukende da, at du har et høyt fokus for det å vinne en titel eller komme på en eller annen plass eller oppnå en ny personlig rekord. Mm. Det er jo litt mentaltrening der også, at han skal jo litt trua på seg selv og skal jo på en måte... Ja, du må kjenne det godt, sånn som jeg er. Jeg kjenner kroppen min såpass godt, og jeg kjenner liksom på løfta før og litt sånne ting, at det, sånn som i marken og sånn spesielt, da, så var det noen år siden, så var jeg og Vangen og Aune som var oppe i Roy Holt der for mange år siden. Ja. Og så skulle vi makse i mark. Og da husker jeg, var det 3.20 eller et eller annet, jeg tror, og det gikk liksom så, for jeg bommet på banen eller hva det var. Ja. Og det gikk sekt, og de bare, og liksom bare, og så er jeg bare, så sinte jeg på kroppen liksom, at jeg legger på 3.60. Ja. Og så, når du slipper med 3.20, så legger du det på 20 kilo. Nei, nei, nei. Men jeg, da kjente jeg at, vet du, 3.60, jeg tror det går, jeg må bare gjøre sånn og sånn. Jeg kjente det aldri inne, og det gikk. Ja. Og jeg hørte jo altså, Vangen og, nei, idiot, shoppa, det er fete faen. Og så løftet jeg, og så bare, dette var bra, men jeg så at det gikk. Alle tror jeg ikke på. Ja, alle hadde tror jeg ikke på. Nei, men jeg er veldig sånn at jeg kjenner liksom at, ja, nå er det dagen liksom, nå kan jeg dra på litt. Ja. Men i hverdagen gjennom hele året, altså, ja, fokuserer du mye på økning? Og, nei, jeg tenker ikke på det, for det er mange som har sånn, ja, da skal jeg ha tre, for forrige uke så gjorde jeg det, forrige uke så gjorde jeg det. Så jeg er sånn, ta det til dagsformen, og hvis jeg vet at jeg kommer på gym i dag, så skal jeg for eksempel ha markløft. Mm. Jeg er jævlig kjei etter jobbing og sånn, greit, da gjør jeg en annen ting på den markløftøvelsen. Da kjører jeg for eksempel halvmark, eller mark fra kloss, liksom. Og så kjører jeg sånn, jeg kjører til kinnere, men kanskje jeg kjører repetisjonen, bruker 5 sekunder opp, ja, og 5 sekunder ned, for da løfter du på en helt annen måte. Ja. Og ikke så jævla tungt, liksom. Du kjenner at det er ikke muskelen, du kjenner at du blir kjei på en annen måte, liksom, sånn at muskelen må hente seg natt, gjerne med litt overskudd, og så går du over til neste øvelse, så kjenner du at her var det futt. Ja. Da kjører jeg som F. Ja. For jeg er alltid sånn på trening, jeg skal ha en eller flere øvelser som jeg kjører meg ut helt til kjelleren, og nå er jeg ferdig, liksom. Ja. Det er det som fungerer for meg, da, liksom. Mm. Men du coacher en del folk. Ja. Hvis du har en yngre gutt eller jente som har lyst til å skal begynne å trene, og så har du vært på en vanlig gym og trent litt, og så har du lyst til å komme et tak videre. Mm. Kan du komme med et sånn konkret sånn eksempel på et ok treningsprogram for noen som er i starten, altså på dager og mengde? Ja, altså hvis det hadde vært opp til meg da, så ville jeg ha liksom vært med den hun eller han det gjelder da, på første treninga, og så sett hvordan de har kjørt kneben, sett hvordan de har kjørt marken, pressen, og så må jeg ha hørt liksom, hva er det du vil? Skal du stille i fitness, for eksempel? Ja. For da må du liksom da må du forme kroppen litt annerledes, og da er jeg så på sopekånden og sier at jeg kan hjelpe litt i starten, men når du begynner å komme til et visst nivå nå, da må du spørre om noen som er i den biten der. Men et sånn brød og mjølk treningsprogram, hvordan vil du satt opp hvis, jeg har lyst til å begynne å trene 3 dager i uka nå, Bjørn. Noen ganger så vil jeg ha 4 dager, det kommer litt an på hvor mye jeg jobber og sliten jeg er, men hvordan vil du forme ut et 3-dagsprogram til meg? Nei, da vil jeg egentlig gjøre dravelser på en dag. Dravelser, da legger du i? Da er det markløft, nedtrekk, enarmshantelroing for eksempel. Litt sånn, må se litt på øvelsen hva du vil, eller hva du skal. Og så en dagen med bein, og legger forsiden, baksiden, lår, maga. Ben, knebøy, benpress? Ja, knebøy, benpress. Ta med egentlig alt. Knebøy og mark er det viktig å ha med? Ja, for det er de største muskelgruppene, og det er der du får. Men det er også størst skaderisiko i begynnelsen. Mm. Så de øvelsene vil jeg være med først. Ja. Så jeg vil ha startet bare med stang eller noe sånt, eller kanskje en 40-50 mark, bare for å se at dette går greit. Og da synes folk, ja, men dette er jeg klar å løfte mer, det er dritkjedelig. Jo, men hvis du løfter for mye nå i begynnelsen, så går det en måned eller to, så kan du påtra deg noe småttere som kan bli irritasjon, også betennelse og sånn over lenger tid, og skade. Så folk sier at ja, men jeg må ha teknikk først, og det er helt riktig. Mm. Så, men da begynner vi med dra, og så har vi da ben. Ja, jeg vil ha dra for eksempel på mandag, så vil jeg ha press onsdag. Press, og det vil si? Skuldre, altså pushpress, vanlig sittende stangpress, sittende hantlev,
sidehev, fronthev, altså skuldra, triceps, pushdown, smal benk. Benkpress, og det er greit å ha med. Ja, ha med det. Så alt som du presser fra deg, dytter fra deg, rett og slett. Ja. Og så har du på fredagen. Ja. Da kan du ha bein og sånn. Ja. For da har du 2 dager fri til neste markøk, liksom. Ja. Det er veldig enkelt sånn, for da, jeg synes det er alltid viktigere. Når du begynner å komme på et visst nivå, så er det er ikke treningsmengden som avgjør hvor mye du skal øke. Det er restitusjon etterpå. Ja. Så hvis du har hatt det knallbra økt, ja, sånn skikkelig nå er jeg mo i beina, liksom, ja, ta det gjerne en dag fri ekstra, et bra med protein og sunt fett og litt sunt karb og sånn. Ja. En ekstra fri dag, kanskje gå det en tur på dag 2 for å få blodsirkulasjon, så ikke stivne og sånne ting. Ja. Og så kan du kjøre på at med pressdagen etterpå, for da har du fortsatt fri i beina, liksom. Ja. Hvis jeg ville ha hatt en bonusdag da, på lørdagen? Da, ja, da, hvis du er form til det, så da hadde jeg kjørt helkropp. Helkropp? Ja, for eksempel frivendinger. Og, ja, ja. Og så uansett, før og etter hver økt, så ville jeg hatt med core-trening maga. Ikke sånn der 1000 sit-ups og sånn, men sånn litt enkel sånn, planken i 2-3 set 30-40 sekunder, bare for å bli varm, spesielt før mark og knebøy. Okay. Sånn at du fyrer opp core-en liksom, så den er varm. Ja. Og så kanskje noen enkle sånn beinhev, sånne enkle ting, øvelser. Og gjerne henge i... fra stang eller et eller annet, ja, litt over baken, og så hever du kneet mot magen for eksempel, veldig lett sånn. Ja. Kontrollert opp, og gjerne par-tre sekunder ned. Mm. Bare før og etter hver økt, uansett om du har press eller bein, har uten å si. Nei. Så magen, den, for der bruker du støtt, så den klarer å hente seg ned ganske fort. Ja. Så det er greit. Og da belaster du ikke hjemme noen vekter, eller ikke sant? Så du river ikke filler, du bare aktiviserer. Nei, du gjør ikke det, men du bruker den jevnt hele tiden. Så den muskelen vil øke ganske fort da, for den bruker du hver dag bare du står opprett. Mm. Eller du sitter og drit, for å si rett ut. Ja, det tar ut i dag. Så den, hvis du vil ha en sånn bonusdag, så vil jeg tenke på hva du skal kjøre neste uke. Men kos deg. Mm. Altså kjør en øvelse som er jævlig produktiv, altså sånn frivendinger, for der går det på kondisjon. Du bruker hele kroppen. Mm. Eller du kan kjøre dekkvelt, for det blir noe av det samme. Kondisjon, og så kjør noe du har lyst til, noe som er morro. Det er flere og flere gym nå som har dekk også, er det ikke? Ja, det er det. Så kjør noe som er morro. Og så bestemmer du selv. Altså jeg vil nok ikke ha kjørt meg helt ut sånn, der, sånn at det blir tungt, tom, men kjørt meg ut på grunn av at det er pusten som gir seg. Liksom. Det, for mange synes det kan være greit med 4 dager i uka. For mange så blir det veldig sånn sosialt. Du møter gjengen, og det er litt koselig å være på trening. Og så er det er jo litt hyggelig egentlig. Ja, ja. Og hvis du har, det er jo alltid sånn at de med coach og sånn nå, da, de skal fokusere på styrke for å begynne å konkurrere etter hvert. Da har jeg kuttet ned, de har trent i 5 og 6 dager, så har jeg kuttet ned til 3. Mm. Da får de litt øve opp. Mm. Men for eksempel, jeg skal ikke si navn, men den ene nå, han begynte jeg med i mai. Ja. Og da dro han 2 repper på 90 kilo. Det var litt sånn teknikk, bob. I markløft. Ja, 2 repper da, det gikk greit. Og så endret vi litt teknikk, og litt mengde, og litt magetrening og sånn. Nå dro han 2 repper på 170. Oi. Ja, så han har økt. Da begynner det å bli gutt da. Og han hadde flere inne, men ja. nå begynner det liksom å skyte ut litt hofte litt her og der, så da er vi ferdig med de tunge vekten. Nå skal vi ned til å trene kål og fokusere på bøyen. Mm. Så har vi gjort ganske mye. Så, det er jo kult da, for da har du 3 store plater på, ja, pluss noen krydder, og det er liksom, det er litt bolig da. Det er 60, 100, 40, 80, 220, 260, 300 liksom. Det er altså den, husker du første gangen du fikk på liksom 3 plater på stangen? Åh, fy faen. Hæ? Ja. Rett ned på brystkassa så det smalt. Ja, ja, første gang. Jo, men når du begynner å hantere, for det er liksom, da begynner stangen å bevege seg litt. Og, ja, det er da, det er moro. Men nå har vi har den 3-splitten. Mm. Dradagen, altså rygg og mark og denne biten der. Ja. Hvordan vil du ha satt opp treninga? Sånn grovt, sånn helt sånn. Ja, sånn grovt det jeg gjør for min del da. Det er liksom at jeg begynner dradagen, så har jeg som regel markløft. Ja. Og da går jeg faktisk og varmer opp litt grann av forskjellår i leg extensions. Ja. Bare sånn lett. Et par 3 set med 20 repetisjoner lett, ja. Samme bakside. Ja. Og så går jeg på stangen liksom, og kjører noe strakmark og varme opp litt. Og ja. Så er det bare å kjøre på, liksom. Kjøre marken ferdig. Mange set pleier du? Det varierer fra uke til uke og hva jeg skal, men det er en uke for eksempel. Hvis jeg skulle begynne å trene nå da, ja. Hvor mange set ville du ha satt meg på marken? Jeg hadde sett den ene uka for eksempel, hadde jeg kanskje sett, hvis du har grei teknikk, så hadde jeg sett det på litt mengde, kanskje sånn 5x5 en uke. Ja. Og så neste uke kanskje bare kjøre 3x3 litt tyngre. Ja. Og så uke etter har du 10x10. 10x10 også, ja. Ja, det blir jævlig, men det blir mye mengde. Ja. Og så etter derat, så kan vi begynne å kjøre en 3-4 set med oppi sånn der, alltid fra 5-15 repetisjoner, avhengig av hva du skal og sånn. Ja. For det viktigste er å rive ned fibra, uansett hva du trener, rive ned fibra, og så et set å kjøre blod oppi der. Ja, for noe kjøre, næring. Ja, men mark og bøy må være litt forsiktig, for det er liksom så stort at hvis det skjer noe der, så er det liksom, da kan det være skade ganske lenge, så vi må liksom,
du kjører aldri på en 100% med mindre du skal makse. Ja. Så du er for det på en måte når du, hvis jeg skal trene mark, at jeg da på en måte varierer fra uke til uke ja. I rep-rangen? Ja. At jeg ikke vender kroppen til... Nei, ikke kjør 5x5 flere uker på det. Kjør 5x5 en uke. Og så kan du kjøre 10x10, 3x3, 1x3'er. Sånn som jeg gjør for eksempel, da, der, når jeg kommer på et visst nivå, så kjører jeg en uke i mark, da, så kjører jeg kanskje en tung 3'er med en eller to repper inne. Ja. Og så andre uka så kjører jeg 3 set med 7 eller 8 rep. Ja. På lettere liksom, altså ja. Alltid ha en rep eller to teller. For folk da, altså, rep er jo da hvor mange ganger du gjør bevegelsen, og set er ja. Hvor mange ganger du gjør de forskjellige bevegelsene. Ja. Så hvis du har 10x3, så har du da 10 repetisjoner, 10 løft, 3 ganger. Ja. Og så har du pause imellom. Ja. Ja. Så, men du er ferdig da med marken. Ja. Hva tenker du? Da kjører jeg som regel nedtrekk. Nedtrekk? Ja. Ja. Og kilo der bryr meg egentlig ikke så mye om. Men da oppe i sånn 5 set med 20 repetisjoner på hver. Oi, så er det med 20 rep. Ja, ja, for da, og det viktigste er at når det viktigste er å strekke. Så heng litt i toppen liksom, heng gjerne når du strekker opp, så heng kanskje sånn 1, 2 og så dra ned. Ja. Og så bare rolig opp at 1, 2 og dra. Og da merker du at du trenger plutselig fullt magasin. Du kan ha halve magasinet og enda så kommer du til å døve. Ja, men da har du kontakt med muskulaturen. Ja, da har du kontakt og da har du så mye blod inn der, så da liksom, det kan endre om å gå ned på kilo, men det har ikke noe å si. Nei. For du kjenner på muskleren når den er sliten at nå begynner jeg liksom å jukse, da får du gå ned på kilo. For ja. Da er liksom muskleren kjei. Ja, så hvis du begynner å røkke og rive, altså ja. Tulle, så er ikke det. Ja, så hvis jeg har kjørt marken der, så har du nedtrekken sånn, så kan jeg enda kjøre sittende roing etterpå. Ja. Enten kabel, og da bare en 2-3 set. Sittende roing, da vil si det ofte et smalt grep, eller brett ja. Hvis du ønsker det, og så strekker du det fremover, så drar du mot navlen, ikke ja. Sant? Og da er det viktig, sammen med den strekken foran, at du strekker så kina at alt som blir muskler og lett som blir dratt fremover, ja. Og så bare dreier mot magen. Ja. Få en uttøyning. Ja. Passer på å trekke skuldra langt bak når du drar inn, eller? Jeg gjør egentlig ikke det på den, men det er sikkert noen som mener at du skulle gjort det, altså, men dette er liksom, det er gjort det andre, for jeg trekker skuldra tilbake når jeg bruker andre øvelser. Okay. Kjører Superman og sånn på for eksempel skulderlager og sånn, ja. En helt annen øvelse. Men hvis du klarer, så kan du godt sitte rett opp og ned. Ja. Med i roingen og så sitter man smalt grep og så kan du bare dra skuldra bak rett og slett at du skal klemme en appelsin bak skuldra ja. Gjerne hvis noen er bak deg kjører knyttet mellom skulderblad at du skal kun klemme med skuldra liksom ja. Du får en liten bøy i albuen ja, det har jeg ikke noe å si og så at du strekker foran at du holder der i 2-3 sekunder og så at du klemmer hånda liksom i 1 eller 2 sekunder sånn det synes jeg også hvis jeg på en måte tar den at du prøver å presse en appelsin bak skulderblad da ja. Og så kommer det etter med armene, ja. Så får du også mye mer kontakt i ryggen, for ja. Da har du aktivisert. For ellers er det veldig fort gjort å bare bruke armene når du trekker, ikke jo. Sant? Og du må ha sterk baksida, ta øverste delen til rygg og baksida skuldre for at du skal bli god i mark. Ja. For ellers, så, når du dreier mark tung, da, så ser du at mange som henger forover, ja. Da blir det tungt å dra. Men hvis du klarer å liksom dra, og så dra skuldre og latsen bakover, da går det mye lettere opp. Ikke sant? For da kommer du i riktig posisjon. Mm, så baksida skuldre er fryktelig undervurdert. Men da har vi oppvarming foran og bak lår, ja. Og litt med stanga og sånne ting for god varme. Du har kjørt markløft, du har kjørt nedtrekk, og så tar du går på sittende roing. Ja. Neste øvelse da? Neste øvelse da, så kan det være det jeg vil egentlig. Da pleier jeg som regel å komme litt an på hva jeg skal gjøre, men enten Apollons eller frivendinger. Ja. Bare for å få hele kroppen. Apollons, det er da... Den tjukke stangen liksom. Men da er det så lett på de dager der, så er det så lett Apollons. Da skal du ha den opp til brysthøyde, ikke ja, sant? Ja, jeg kjører ikke pressen som regel. Nei. Jeg kan gjøre det hvis jeg vil, men jeg gritter. Og da er det bare for å få pust og brukt hele kroppen. Og da, etter det så er jeg liksom ferdig med... Ta ikke med noen biceps og sånn, eller? Nei, jeg har aldri... For du får ganske bra med biceps når du kjører 100 repetisjoner i nedtrekk, ja. Og skal kjøre 30-40 repetisjoner i... For alt handler om biceps å dra mot deg, og ja. Du får strekt ut bicepsen. Ja. Kontra hvis du står med en hantel, så er det mange som ikke strekker ut helt. Ja. Og da er det fort gjort at du får arvev nede i bånd der, når du skal dra noe som du strekker ut armen, da ryker den. Ja, ryker den. Ja. Så jeg har aldri trent noen spesielle biceps. Det er kanskje når jeg varmer opp litt før jeg skal dekkevelte og sånn, da varmer jeg bicepsen. Ja. Veldig lett og sånn. Ja, for det er noe tøff for bicepsen. Ja, det er det. Så... Men da er vi på dag 2. Ja. Hvordan legger vi opp den da? Da kjører jeg som regel press. Ja. Og da varmer jeg opp, og da kjører jeg som regel litt lett sidehev. Ja. Med noe sånn 2,5 eller 3-4 kilo hantler. Kjører bare sånn lett 15-20 rep, to set til siden. Drar du det bare rett ut, eller drar du med albu? Nei, det er så lett, så jeg har en liten knekk i albu, og så dreier jeg den pent og rolig opp liksom. Men jeg dreier litt høyere, jeg dreier til øra, i stedet for rett ut. Ja. Og så høller jeg litt på veien ned liksom. Det er bare sånn, det blir kjedelig, men du får liksom blod inn i muskulaturen. Så gjør jeg det samme foran, enkelt der, og så er jeg liksom ferdig. Da begynner jeg rett på
ja, varme opp en 2-3 set med hantelpress liksom, at jeg kjører der. Da kan det være sånn enkelt stående sittende. Jeg kjører sittende som regel. Ja. Og da kjører jeg kanskje en ja, 3-4 set med 5-8 repetisjoner liksom, sånn middelstungt. Ja. Og når jeg er ferdig med det, så går jeg rett på stanga, og der begynner liksom da begynner du å jobbe. Ja, men hvis jeg er konkurranse, så er det liksom enten stokk eller vikingpress. Ja. Eller hantel. Og der liksom, etter den hanteren og oppvarmingen, der kommer da hovedøvelsen inn. Ja. Hvis ikke jeg er i sesong, så kjører jeg som regel stang. Ja. For det er ganske allsidig. Og da er det... Presse foran eller bak du da med stang? Foran. Foran. Mm. For det er liksom, du skal være ganske kjøre kickback og sånn, altså han bak som en knebe før du går ned, og så bare snert den opp. Ja. Det er fin øvelse, men da skal du være ganske mjuk i skuldra. Ja. Ellers så er det fort gjort å få betennelse i fremsiden. Ja. Så jeg kjører den del også. Men når jeg har kjørt den pressen og sånn da, med stangen og sånn da, så litt ettersom hva jeg skal og sånn, men da vil jeg også ha gjort det samme som vi gjør på marken, sjekke at teknikken er grei og sånn, altså at ene dagen kjører du tungt, 3x3. Og, helt ned 3 repetisjoner. Ja, ja, og tungt og sånn. Og så gjerne når jeg skøter opp og bruker beina, så står du gjerne et par-tre sekunder, mens du strammer magen, for da har du råkål. Ja. Og så rolig ned på brystet. Ja. Og så kjører du de 2 siste reppene, da har du kjørt et set på 3 repper. Ja. Så venter du gjerne minutt 2, maks, og så kjører du neste. Ja. Og når du er ferdig der, så hvis du har kjørt for eksempel si 60 kilo, 3x3, med litt overskudd, at du, det går greit, så går du ned til 40 kilo, og så kjører du et maks-set. Altså helt til å kjenne at nå det stanget ned, liksom. Ja, da bare repper du ut. Da er du ferdig. Ja, repper ut, og så takt ut av, så du har bare 30 kilo på stanget etterpå, så gjør du akkurat det samme der da. Ja, pumper blod inn. Ja, da har du blod inn her. For da vil du ha næring og inn i muskulaturen. For da har du revisund fibra, ja. I teorien med det tunge. Ja. Nå vil du ha blod inn her for å bygge ropat. Ja. Ja. Så, og når du har gjort det, liksom, så da er egentlig skuldra egentlig ganske ferdig etter det. Og da har jeg egentlig ikke noe på skuldra og sånn da, så for min del så holder det. Ja, bryst da, for folk som har litt lavlig brystkasse. Ja, hvis du har brystkasse da, så da, hvis du vil prioritere bryst i stedet for, så vil det ha tatt annen uke. Hvis du har tung press da, sånn som vi har gjort nå, og bare kjørt ut, så kan du kjøre lett bryst. Ja. Da kan du kjøre, hvis du vil kjøre benkpress, kan du kjøre benkpress liksom, men det er jo ikke absolutt den beste brystøvelsen. Nei, hva er den beste brystøvelsen for deg? For meg så er det skråbenk med hantler, for da har du støttemuskulatur i brystet, du har en skrå vinkel. Ja. Og du må liksom... Da får du litt med toppen av brystkassa. Ja, med toppen av brystkassa, så den bygges opp mye fortere. Og du kommer lenger ned som regel enn du gjør med stang, og du må bruke mer av de små muskler rundt i skuldre, brystfeste, opp og nede, enn for eksempel en stang. Så, ja, for det er du ofte ser på mange som benker, noen av dem får veldig, på grunn av at de får en teknikk, så blir det en veldig kort løftebane. Da. At ofte så er det kanskje ikke mer enn 15-20 centimeter. Nei. I løft, men med en hantel så da får du full range. Får du full range av strekten og sånn. Så jo større muskelen blir, jo mindre elastisk blir den jo. Ja. Så det er, hvis du kjører benkpress i for eksempel 10 år da, så får du digge brystkasse og sterke benk. Ja. Men når du skal begynne å kjøre hantel, så kommer jo ikke du ned en gang. Nei. Så det er, liksom, det er litt kålete da i hverdagslivet. Ja, ja. Så, nei, så det er liksom, kjør bryst sånn i skråbenk med hantler, og så gjerne litt flies. Flies, da får du strekt ut. Da får du strekt ut. Det synes jeg er en jævlig god øvelse. Der kjører jeg egentlig aldri tungt. Der er mest, det gjorde jeg en del før husker jeg faktisk. Flies, det var liksom en av det. Det var en brød og mjølkeøvelse. Ja, var det. For du river, filler mye rart. Pullover også, men det går jo litt, det går mye lett sånn. Men jeg synes jeg også strekker litt i brystet. Jo, det strekker ganske bra. Hvis du klarer å treffe. Mm. Så jeg synes pullover er den beste for min del. Men jeg ser mange andre, når de treffer, så ser du kassa bare sprenge ut. Det jeg merker da, hvis, før da, pulloveren, så hvis jeg da på en måte presser før jeg slipper hanteren nedover da, presser den ordentlig og så strammer på en måte brystkassa så at du har fullt spenn i brystkassa og tar med deg det spennet på pulloveren ned da skjer så, det ting etter hvert så får du med deg liksom brystet, men hvis du bare holder den og ikke spenner brystkassa på toppen og går ned, så kjenner du nesten ikke med brystet. Nei, sant det. Så det er litt sånn hva folk er vant til og hva de har lyst til, og så er det den safe-zonen sånn som folk, nei, dette fungerer ganske bra, så nå har jeg ikke en vits å prøve noe nytt liksom. Ja. Den er skummel. Ja, den er skummel. Men der får noen folk hver dag selv. For jeg er veldig glad å prøve. Altså hvis du sier en ny øvelse av vise en, så synes jeg er veldig moro å prøve den. Så liksom, og da kjenner du fort at ja, dette er litt rolig på den. Ja, jeg kjente den litt. Da kan du prøve den, eksperimentere litt. Men hvis det er sånn, nei, dette kjente jeg ikke helt tatt. Nei, men da har du prøvd. Da har ikke helt noe for deg liksom. Nei. Videre fredag, bendag. Da er det bendag. Da er det som regel oppvarming. Da er det forside bakside lår, altså leg extensions, forside bakside. Et par, tre set, 15-20 repper for å få bra med blod inn her. Og så er det rett på knebøy. Knebøy, hvor viktig er det hvis du skal bli sterk? Den er ganske viktig. For da har du hele core, du har hofter, du har korsrygg,
du har låra for seg bakside, du har liksom alt. Ja. Så den knebøyen er viktig. Deretter også viktigere å få riktig teknikk liksom, og ikke... Ja, for knebøyen er jo sånn ofte når folk begynner å trene da, mm. så har vi masse apparater, ja. Og så begynner de å trene alle apparatene, og så skjønner de ikke å få fremgang, så nei, jeg kan ikke ta knebøy for det er for vondt eller ditt eller datt, men er det bare en unnskyldning for at de vil slippe? For knebøy er tungt. Knebøy er jævlig tungt, men det er faktisk... Jeg vet mange crossbygger og sånn, mm. og de er veldig flinke til å pike de forskjellige muskelgruppene de skal treffe sånn, på låra og armer og sånne ting. Ja. Jeg vet at det er mange som får vondt av, i hofta eller kne av å kjøre knebøy, mm. men hvis de kjører låste maskiner, så kan de vinkle litt annerledes, og da får de ikke vondt. Og da mener jeg at da fungerer det for deg. Da må du ikke begynne å finne opp hjul på nytt. Da må Nei. Du gjøre det. Men mest sannsynlig dem som har svære lår, da, eller er veldig sterke, ja. Så ved et eller annet tidspunkt så har de antagelig kjørt knebøy noen år, ja, før ser, de kommer seg til det punktet at de slipper unna. Ja. For min del bygger lår, altså, så jævla dumt ut, men jeg prøver å kjøre lite tungt lår, for lårene mine blir så fort store. Ja, det blir ubehagelig. Ja, så pikken ser så liten ut. Ja, enkelt. Liksom, det er snart på minus, ja. For gnukking mellom skinnene, ja. Det er ubehagelig greier, vet du. Nei, så du ser forskjell på, hvis jeg for eksempel kjører knebøy, så vekst låret litt saktere enn hvis jeg skulle kjøre tung leg extension. Da vekst de, det ser som en sånn syklist, det ser hopet ut. Yes. Men hvis du ser forskjell på en som kjører knebøy, for du ser låra og revva står i fasong, ja. Og en som har mindre knebøy og kjører apparatet, for han har ikke den samme fyldigheten i revva, rett og slett, men han har fyldig lår. Ja. Du ser forskjell på det. Ja. Etter bøyen, og der igjen er det samme, ja. Tunge uker, lette uker. Varierer liksom, der må du kjenne på, hvis du har kjørt tung mark da, på mandag for eksempel, mm-hmm. og kanskje du er sliten etter jobb eller et eller annet, som hvordan hverdagslivet er og sånn tillegg, der må du også ta i bakhuet. Hvis du er sliten og sånn da, så ja, men da kan du kjøre litt lettere bøy, men da gjerne, si hvis du har maks på 200 da, kjør på en 90-110 kilo for eksempel. Såpass? Ja, bare kjør halvparten, og så kjør du kanskje 5x5 sånn enkelt, så kjør du kanskje, men da at du kanskje bruker en 5-6 sekund ned, og så et par sekund stopp i bånd, og 5-6 sekund oppatt. Ja. Skal love deg at det river mye mer enn hvis du hadde kjørt en dobbelt på 180 etterpå, for da blir det sånn vingling og bare dytter det fra A til B. Men klarer egoet ditt å stå med små vekter på gymmet? Ja. Du bryr deg ikke noe om det? Nei, nå gjør jeg det. For nå vet jeg at... Men før var ikke det så lett. Før var ikke det så lett, nei. Da var det burr og... Må løfte litt. Full gass og... Ja. Nei, ja. Men den lærer så lenge lev. Ja. Så jeg vet ikke... Men jeg tror jeg er den i... Om ikke er den på Hamar eller på Excel, så er jeg nok en av dem i Norge som har hatt mest bomløft på gymmet, maksløft. Ja. Ja, det er omtrent annenhver måned... Eller annenhver måned, sier jeg. Annenhver trening, liksom. Når jeg er oppkjøring. Ja. For jeg tenker at... Nei, det er bare sånn det fungerer for meg, og folk sier ja, men du kan ikke bomme, for da tapper du så mye energi og sånn. Mm. Altså hvis jeg bommer på mark på mandag, så plutselig allerede på onsdag på pressdagen, så kjenner jeg at nå er jeg futt i mark. Mm. Da kan jeg dra kanskje to repper på det jeg bommet på mandagen, og på fredag natt da, så er jeg så sliten, og da bommer jeg kanskje på halvparten. Dette er så individuelt. Ja. Så det er liksom, det er ikke fælt å bomme. Nei. Jeg er heller sånn at det er mye bedre å bomme på trening enn å bomme på konkurranse. Ja. Men samtidig så er det mentale da, med det at du, som du driver med nå, så bygger du et slags overskudd da, at du har lett og tunge dager. Mm. Men det på en måte å ha selvtillit da, til å ta på halve vekta du kan, og gjennomføre en treningsøkt, mens du følger med. Ja. Det er noe med det også. Det er noe med det, men samtidig så... Ja, hvis du sier at du skal ha en konkurranse, da vet du at du skal dra 300 kilo for repper, og så har du, vet du at jeg klarer to repper, og det er mange som ikke klarer det, for alle vet jo litt om hvem som stiller, hva de har gjort, bla bla bla. Litt research, da vet du at da ligger du godt an, og så er det at en måned, så du sier at nå er jeg så kjei liksom i ryggen, ja, men da må ryggen kvile. Da tar du en uke lett i markløft og knebøy og sånne ting, for du taper ikke noe på det. For det er når... Nei, du blir ikke svak. Nei, for når muskulaturen er kjei, så er det bare tenkt på at den trenger mye mer tid for å hente seg inn. Ergo, jo mer tid den henter seg inn, og næring den får for å hente seg inn, jo sterkere blir den. Mm. Så hvis folk begynner å denge på at da, så går det på underskudd. Ja. Og bryte ned mer så han klarer til å hente seg inn. Så jeg er alltid sånn at når jeg er på trening, så kjører jeg til dagsform, men kjør ut den gruppa du føler. Har du en god dag på mark, så kjør som F. Ja. Og så får du blod inn der. Og så har du restitusjon liksom. Ja. Og sånn er det med bøy og press. Så jeg kan ha en uke eller to eller tre strekk som er dritung mark, dritung bøy, dritung press. Men så kommer det liksom at da må du liksom hvile. Ja. Og da merker jeg det jævlig godt at hvis jeg er flink på maten og sånn, for da får du også
Hvis du kjenner at det er kjei, så er det tenkt på at det er kroppen din klarer til å hente seg inn at enda. Han må ha mer tid. Mm. Da synes jeg, da får jeg litt mer motivasjon til å ete bære og få med den ekstra proteinshaken og kanskje gå den turen, for da kjenner jeg at når dette blir bra nå, da vekst det. Det er når det er vondt, eller støl, eller kjei at det gror. Ja, det er da du har jobben med å få kroppen til å gro og hente seg inn at. Ja. Det er ikke på trening. Der skal du bare legge grunnlaget. Ja. Hvor mye du gror og sånt. Det er liksom, det er, Arnold sa at det er 24 timer i døgnet. Og det er kun du som kan bestemme hva du skal gjøre med de 24 timene. Men han sa at hvis du bruker 3 timer på gymmet, så er det 22 timer annet i døgnet som du skal bruke på. Og få de 2 timene på gymmet med hardt arbeid til å bety noe. Mm, mm. Og det er jo det. Er jo det. Mm. Den første, største mistolkningen er jo at jeg må trene 6 dager i uka. Og hvis du skal trene så mange dager i uka, så trener du bare én gruppe. Mm. Da blir det for eksempel bære forsi bakside lår en dagen. Og så blir det bære biceps dag 2, og kanskje triceps dag 3. Splitter opp mer. Splitter opp mer, for mm. du må hente inn av kroppen. Hvis ikke kroppen, da blir du overtrent, og da er du borte flere uker. Og jeg tenker jo sånn der, hvis du skal splitte kroppen da, mer, så er det egentlig litt for de viderekommende. Altså når du først har bygd på deg litt masse styrke, ja, det er det. Så kan du kanskje tillate deg at du gjør dem på. Men til å begynne med, da, hvis du snakker på en måte en som er, skal begynne å trene på nytt nå, så kan det være lurt å holde seg til de basene. Da. Ja, og hvis den liksom er ivrig og vil og skal noe konkurrere, hvis den kan trene for å komme seg i form, da splitter den opp litt. Men hvis det er sånn at du ser at ja, teknikken må bare komme i gang, så hadde jeg kjørt første 14 dager, så hadde jeg kjørt mandag, onsdag, fredag med hel kropp. Mm. Bare lett. Mm. For da så hele kroppen vet at oh, fy faen, nå får vi juling. Mm. Men der også er det veldig viktig med næringen. Mm. Og jeg sier ikke at det er folk som skal ete kylling og ris, men bare folk som skal hjelpe med kosten og sånn, så sier at du, det er helt opp til deg om du vil nå dette målet vi har sett, ja. Eller om du vil ta det over lengre tid, mm. om du skal leve, for det skal stemme med jobb, familieliv, fritid og trening og alt sammen. Ja. Så liksom, lev, har du lyst på et kakestykke, så ja, ta et kakestykke, men du bør ikke ete halve kaka. Ta dette kakestykket, og så sier du at ja, greit, nå er det bra. Nå er jeg fornøyd, dette var godt å smake på. Men tilbake, at du er ferdig med bøyen, hva er neste da? Etter bøyen da, så kan det være, kommer litt an på, men da, benpress for eksempel, eller hack squat. Mm. Det er liksom en av de to på beina som pleier egentlig bare kjøre ganske godt. Er det mye rep du kjører da, eller kjører du tungt? Det varier litt, men alt sånn, hvis jeg har tung bøy, så kan jeg kjøre mer repetisjoner. Altså det er moro å kjøre, det er moro å kjøre tungt. Sånn som benpress og sånn, er fint å kjøre tungt. Mm. Så folk sier at ah, jeg kjørte 500-600 kilo benpress. Mm. Jo, jeg har jo kjørt et tonn i benpress jo, men det er liksom, jeg har ikke maksa mer enn 3-10 i bøy. Nei. Og så har jeg kjørt et tonn i benpress. Det biter det samme. Nei. Og så er det veldig forskjell fra vinklinga på maskinen. Ja. Noen maskiner så kan det være et helvete på 200 i benpress, og andre kan du løfte et halvt tonn. Ja. Så det er individuelt. Og hvor dypt det går da. Ja. Og hvor god tid du bruker på det. For du ser jo mange som bare fjører litt i knea. Og ja. Altså det er bare, så er det fornøyd, ja. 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 Så da er det benpress, hack squat. Ja. Og så etter det så er det går jeg tilbake og kjører forsi bakse i lår en gang til. En tur til, ja. Ja, men da kjører jeg dum ut, for da har jeg kjørt så mye tungt inn her, så da skal jeg blod inn her. Ja. Og da er det strekker sånn, godt ut. Ja, og for hver rep. Ja. Og da det, kan det være liksom sånn 3-4 set, med alt fra 8 til 15 repper. Ja. Men da har du 2 sekunder stopp i bånd. Ja. Så der du strekk, punktet er strekk, liksom, strekk der, og så har du et par sekunder opp rolig, og et par sekunder ned, ja. Og så strekker du dobbelt så lang tid. Ja. Så kjører du altså, for da får du så mye blod inn her, og da blir det kjedelig etterpå. Mm. Så, det blir kjedelig å gå. Ja, det blir kjedelig å gå. Så alltid har man seg, jeg pleier å si et par bananer, også riskaker med enten syltetel, peanøttsmør eller noe på trening, i en boks eller noe. Så bare rett etter du er ferdig, så bare pff, rett inn. Ja. Men da kommer det til, la oss si hvis jeg følger det treningsprogrammet nå da, til jeg skal begynne å trene, og så følger jeg det programmet der, hva vil du ha satt opp til mat med? Hva tenker du sånn, og så si at målet mitt er, som alle andre, gå litt ned i vekt, få litt mindre fedme, og så vil jeg på en måte øke styrken min, altså få litt rundere muskulatur og øke styrken litt. Som en start da, de første måneden, 2-3 måneder, hva, hvis du kunne valgt fritt hva jeg skulle spise, hvor mange ganger og hva jeg skulle spise, hvordan du satt opp mengde og... Ja, nei, altså utifra mye, at vi ikke har noen matallergier da, bare sånn rett fram, så er det, tenker jeg, for min del, så har jeg alltid kjørt havregryn til frokost de siste årene. Ja. Men nå, de siste årene, så har jeg gått bort ifra det, og kjørt alltid fett og protein på morgenen. Ja. Og mindre karbohydrater da, men så har jeg karbohydrater siste. Men for eksempel på morgenen da, så kan jeg ete, kan lage en omelett med 3-4 egg, ja. Og så litt grann ost, lett ost oppi, ja. Og en hel avokado, og så en neve nøtter liksom. Ja. Og det som skjer da, at du får... Ikke noen brødskiver eller noe? Nei, ikke det. Ja.
Og hvis, men hvis jeg liksom er i sesong og sånn, da kan jeg ete en treffere brødskjerm med egg og bacon og pakke bacon liksom, og en avokado og nøtter. Da ja. Har jeg liksom de, fordi brødskjermen, det er ikke så jævlig mye karb. Nei. Men jeg føler energinivået liksom ja. Er bedre hvis jeg får mindre karb akkurat på morgenen. Ja. Hvis du tar meg da, som er relativt utrent og har lyst til å komme meg litt i form. Da hadde jeg kanskje spedd på meg litt grann karbohydrater. Litt grann karb? Ja, for karben, altså karben er gang i tre. Det binder jo væske, og væske ja. Går inn i muskulaturen. Så hvis du et 100 gram karb, så binder du 3 gram. Altså 1 gram karb, der binder 3 gram væske. Ja. For å si regnestykket ja. Lett ut, så bare så du får litt vatten i muskulaturen, for det blir trykk. Ja. Så da, hvis du starter om morgenen da, med en 50-60 gram havregryn, litt bær hvis du la det, hvis du ikke et bær, det mange som ikke et, kanskje syltetøy uten klumper, for det jo noen som er. Mm. Kanel er bra for forbrenningen sin del. Kan det hjelper på forbrenningen. Ja, kanel er bra for forbrenningen. Og, så kanelboller er bra, altså? Kanel. Der var det tatt på senga, vet du. Endelig kan jeg dra på stål, for jeg synes kanelboller er så god. Så han Bjørn sa det at hvis jeg drar på stål og kjøper kanelboller, så forbrenner jeg bra. Ja, det var greit, da har vi lært det. Fint, ja. Nei, så starter jeg egentlig med det, og så kanskje, hvis du ikke har proteinsjekk da, ja. Spør så nøyd der og sær der, men kjør dette blender for eksempel med et par egg eller et eller annet, bare hev det ned. Hev det ned. Eller så kan du faktisk blende dette med egg, røre det i en bolle, og så skru på stekeovn på 180 grader, oh. Legge det på et bakepapir, ja. Så blir det brød, da har du havrebrød. Der kan du ha kokt egg oppå, oh, ja. Og der bare ligger der i 10 minutter kvarter. Inn i ovnen liksom. Det har jeg aldri prøvd før. Nei, det er faktisk lettere enn å ete noen grunn, for den vekst i kjeften. Ja, den kan være litt rå. Ja, så da bare blander jeg havregrøten min, og håper de bærer av det jeg vil ha, ja. Vipper opp en egg, pisker det rundt. Pisker rundt, så blir det sånn... Legger det på stekpapir. Skal ikke være helt flytende, men skal ikke være helt betong helt. Nei. Og så bare har du bakpapir oppå, så legger du oppå der liksom. Bare sånn at det er formbar konsistens. Ja, ja. Og så er det tjukkelsen, altså jo tynnere det er, jo fortere blir stekt, men bla. Så ikke for tjukt, ikke for tynt, dette ja. Er smak og behag. Og steker du det på 180 grader i en 10-15 minutter, ja. Og da er det liksom litt luftig, ta det ut og lette, ja, vente i 5 minutter. Ja. Hvis du har på smør da, så smelter du smøret for det varmt, det godt, for noen som vil det. Hvis du er jævlig nase, kan du ha på litt olivenolje for eksempel. Men jeg må være litt forsiktig med smør med tjukkelsen min sikkert. Nei, det er lite smør altså. Ja. Det er ikke så farlig som folk skal ha det til. Nei. Og hvis du skal være jævlig nøye, så kan du bruke... Men for at, som hvit er hjertegod, for eksempel. Ja. Men når du holder til proteiner da, hvor mye, altså sånn, hvis du ser for deg skrotten min nå, jeg skal øke litt, hvor mye egg bør jeg ha, altså hvor mye protein bør jeg ha på første måltid? Si at jeg dropper proteinshaker da, jeg vil bare ete. Si hvis du har 5 måltider om dagen da, du må regne antall måltider. 5 måltider om dagen, og hvis du skal ha det, hvis du veier 100 kilo da, så ganger du det med 2, da har du 200 gram protein om dagen. Det er minimum liksom, 2-250. Og hvis det da, selv om jeg har en del fett som... Ja, for det er proteinet som... Protein er med på setting av forbrenningen. Ok, ja. Så hvis du legger på 2,5, og hvis du har veg 100 kilo, så skal du ha... 250 gram protein. Ja, og så deler du det på 5 måltider, så er det 50 gram omtrent hvert måltid. Så hvis det er 5 ganger i dagen, da har en... Men et egg, er det 7 gram eller noe, er det? Og det husker jeg faen. Ja, mellom 7 og 10 kommer man på hønsekvaliteten, faktisk, kvaliteten på høna. Men da bør jeg ha 4-5 egg da, til frokost. Ja. Hvis du, og folk sier at ja, men det er kolesterol og sånt, det er bare, bare bullshit, det orker ikke å diskutere en gang. Nei, Grete Rode, hun får nei, hun på kan, en annen podd. Hun kan få sette seg opp på noe som vi ikke kan nevne høyt her. Ja. Det hadde vært godt. Men samme det. Og så hvis du har det, hvis du ikke har egg da, hvis du ikke har glad egg, så kan du, ja, ta en proteinshake. Ja. Et eller annet hvis du har det. Ja. Og det er mye annet, du har jo osten oppi der. Som der er det proteiner. Ja, proteiner. Ja, for du bruker litt ost oppå havre der når du steker det da. Ja, jeg synes det er litt godt å ha litt grann ost oppå. Og bare sånn litt av halv næver som bare strø oppå. Ja. Kan jeg bare bruke sånn vanlig revig pizzaost da, eller? Ja, det bruker jeg. Ja. Og da har du en sånn lettost. Og den, ja, lettosten er dyr i forhold til kilo, men du skal bruke så jævlig lite. Så det er ikke all hver da. Nei. Så du, har du egg oppå der, for eksempel kokt egg, som jeg synes er godt. Eller du kan ha speilegg og ha det oppå der. Men kan jeg røre egga i den hjulpa og steke det ferdig? Ja, jeg gjør det. Ja, og hvis du da har ett eller to egg oppi der. For da har jeg jo en kasserolle mindre eller mindre. Altså da er det jo operasjon. Da er det bare å røre alt i en bolle, steke det stekeommen, kaste det bakpapir eller brukt oppå, eller hva faen man vil. Og da hvis du har to egg oppi den og røret, sånn som jeg bruker, så kan du ha to egg oppå. Du legger det oppå, ja, som pålegg. Kan bruke det som pålegg også. Fancy, og da kan du, er det 69 kroner da, for en eggkoker på Klaas Olsson eller noe? Ja, 129, kjøpte forhjel faktisk. Ja. Så, ellers så kan du ha avokado, men det er viktig å ha litt fett da, at du har litt alt, karb, fett og protein. Ja. Så avokado, nøtter, olivenolje,
Nøtter, polypianøtter, er det greit, eller? Ja, det er, du skal ikke ha så mye til det, liksom. Jeg synes, cashew synes jeg er godt, da. Ja, det er jo nydelig, ja. Ja, det synes jeg er godt. Har du spurt, smakt det av macadamia-nøtten? Ja, det må jeg ha smakt. Det må jeg også, men det er skummelt godt. Ja, men det er så dyrt, da. Men det, når du tygger det, så du får du en sånn smørsmak. Ja. Altså, det er nydelig greier, du. Ah, ja. Yes, lunch. Nei, da kan du velge, ja. Da er liksom litt der til sånn må du skal. Nå skal jeg ikke velge noe, setter du opp. Jeg skal komme meg i form. Nei, da blir det ris. Det blir ris. Ja, enkelt og greit. Da har du ris og enten kylling, eller ris og karbonade, eller ris og... Jeg vil ikke ha... Altså, min person mener biff, det koster penger. Ja. Ja, så jeg vil enten brukt kylling, kalkun, karbonade. Mhm. Så har du det, så har du et par hundre gram... Altså, hvis du har kylling, så har du 300 gram, og så kanskje en påse av boiling bag. Og det er ganske... Ja, det er det 120 gram tørris, og det blir fort 300 kokt. Ja, så det blir ganske mye. Så da har vi som kokt ris, cirka 300 gram, ja. Og så hvor mye gram kjøtt, sa du? 300 gram. Rundt 300, ja. Og så oppi der, liksom, men hvis jeg har karbonadein, så pleier jeg å ha 200 gram, for det, i karbonadein så er det jo, du kan bruke kjøttet jo, det er litt mer fett inn, men ja. Roma ble ikke bygd på en dag, vi skal ikke stille på scenen om 14 dager. Nei. Og det smaker litt bedre, synes jeg. Så da kan du ha en halv pakke oppi der. Ja. Og så kan du ha for eksempel litt mais oppi, avokado, og så er det gjøt om du har litt grann, sånn, noen liker sterk mat. Ja. Chili og sånn er bra for forbrenning, ja, ja. Så hvis du har litt chilisaus oppi der, brokkoli er jævlig fint, ja. Og grønnsaker kan ha det oppi der. Det er mer for show da, ja. Det er ikke så viktig for ernæringen, men tenker du, eller er det bare for at du skal gjøre jo, det? Jo, altså grønnsaker er jo bra, for det er jo vatten. Alle grønnsaker er jo begynner med på å rense kroppen. Ja. Så jo mer grønnsaker, jo bedre er det. Ja. Så, og det er mye næring i brokkoli og sånn som du ikke får mye annet mat, liksom, så du får så lite ellers. Ja. Så det er enkel mat, og så har du for eksempel middag med family når du kommer mat da. Ja. Gjerne det når du kommer mat, og da pleier jeg å si at da kan du være det fritt, for jeg synes middag med familie og barn og kjæring og unger, da er det litt heldig, synes jeg. Mm. Så under litt med måte. Mm. Og så liksom når jeg er ferdig med det... Så da er det ikke krise hvis jeg har noe... Nei, hvis du gjetter en kebab eller pizza eller sånne ting, for du eter jo til pizza og karbonade. De fleste har husmannskost. Ja, ja. Og så poteter, kjøttkaker, risinger, skrøt på... Altså, det er ikke noe krise, liksom. Okay. Så spis den maddonsen her på bordet. Ja, for det synes jeg er litt viktig at du har litt familietid. Men klart, er du jævlig nøye og skal ned i vekt og sånn, så kan vi prate annerledes, liksom. La oss si jeg skal ned i vekt, da. Ja, nei, da kan vi gjøre det samme. Altså, hvis du ikke vil ha ris, da kan du ha potet, for eksempel. Eller søtpotet, ja. For da kan du ete mer. Hvis du er sulten, så kan du ete mer potet. For å få samme næringsstoff. Ja, for der er det 16 gram per 100, er det ikke det? Jo, og så er det ikke så mye kalorier i potet, så du kan ete mer potet, altså mer mengde mat, for å få det samme som den rispåsen. Mm. Vesentlig mye mer. Mm. Så har du mettighetsfølelse og mye du vil ete av. Sånn. Så da kan du velge. Ja. Men igjen da, så er vi snakk om da, for 120, da er du 80-90 gram karb på en sånn rispåse, så du skal ha tilsvarende potet, eller? Da blir det... Mer potet, egentlig. Ja, ja. Men du skal matche. Du bør ha oppunder 100 gram karb i måltid. Hvis du har 500 da, altså hvis du skal ha 5 måltid om dagen, så bør du ha egentlig ligge på en sånn samme protein og karb i begynnelsen, tenker jeg. Ja. Så hvis du klarer å legge det på, si en 300 gram protein om dagen, så prøv å få i det 300-350-400 gram karb om dagen. Ja. For karben er jo væsket sånn at den får nok, så er det karben du skal kutte. Ja. Etter hvert. Ok, ja. Så, men til å begynne med så synes du det er greit å spise litt karb? Ja, jeg synes det. For da ser du liksom hvordan kroppen reagerer. Mm. Du får trøkk på trening, energien. Du vil jo blæse opp, det må alle være klar over, du begynner å blæse opp i begynnelsen, rundt av væske, for kroppen suker seg væske. Ja. Det vil stabilisere seg i løpet av 14 års tid, liksom, alt er rutine. Ja. Og så begynner du å kjenne at trøkket begynner å komme allerede etter uke, på trening og sånn. Mm. Energien og sånn også. Og så må vi begynne å justere etter individuelle, hvordan du er og sånn. Så kan vi, hvis du ser at nei, jeg har bra energi, jeg har bra trøkk på trening, og jeg begynner å gå ned litt vekt, da justerer vi ingenting. Da ligger vi der, for da liker kroppen din den får, liksom. Men da begynner jeg, altså, jeg kjører noen havrekjeksen, eller havregryn, eller hva du ønsker der, med noen egg, og så gjerne får jeg meg 4 egg eller noe til frokost, og så har jeg lunsj, da har jeg en boiling bag med ris, og 250 gram med kjøtt, og så har vi samme til middagen. Ja. Og så da er vi på 3 måltider. Ja, på 3. Og så er det liksom, da er det trening. Altså rett før trening så, ja, hvis du har fått det litt lite og sånn da, de 3 måltider, altså, jeg driter egentlig i når du et. Det viktigste er egentlig at du får i det den der næringen før og etter trening. Ja. Det er jo mange byggere som åt, for eksempel, og en som, jeg husker hva han heter, men han åt jo alt sammen klokka rett etter trening.
Ja. Åt det kun en gång om dagen och så drack en vatten och liksom småter hela dagen, men ja. Efter träning så fick han till sig allt som. Ja. Men detta är individuellt. Men ja. Så visst det är träning för träning och sånt så kan det vara alltid från en ja lite pre-workout, visst du trenger det, en kopp kaffe, gärna en ske med pianosmör för exempel, sunt fett och lite salter och sånting. Och så dra på träning och träna och efter träningen är färdig. Då ska du ha det största måltid liksom karb och sånt för då kan det egentligen vara. Men det mellanmåltid för träning kallar du det ett måltid? Är det måltid nummer 4 liksom eller? Ja, vi ska ha det så vill jag ha gärna nötter med avokado eller pianosmör och en shake för exempel, sån enkel. Det ska inte vara sån där dritig shake, men bara sån enkel så du har lite att gå på. Ja. För då har du protein, fett och lite karb och sånt för det ska gå ut. Ja. Det är många det plejer göra, många är satt upp och laga en smoothie. Ja. En timme för träning och då uppe där så är det hur så ska jag som huska det där. Visst du har 3 dl vatten och så har du ett rått ägg och så har du 100 gram frosna bär. En ske med pianosmör och så har du 50 gram av kokosmjölk. Och så är det kan du ha valfri proteinpulver som 30-40 gram uppe där. Ja. Så blender det där. Och så kan du dricka det. Ja. Då har du Men det är en timme för träning så du räcker att komma lite i systemet för så inte går gulper. Ja, för hvis du drack det för drag 20 minuter för liksom då gulper du liksom så hvis du har en timme och halvtimme detta måste vara enkelt pröva lite själv. Och få i det där och så tränar du. Och så efter träningen då är det fint om du får dig mat fortast möjligt. Jag pleier att säga att du har vindu på en timme. Ja. Från att du har vakta till du har börjat att få dig mat. Då ska du ha ett skickligt måltid. Då ska du egentligen ha det mest och då är det kvitt ris är ju liksom jävligt snabbt. Ja. Men visst du klarar, visst du har möjlighet till att laga mat eller äta när du kommer åt då, så då blir det riskakor, banan och allt som en sån för att få i sig. Ja. Men visst du klarar att få i det för exempel 3-4 riskakor med pianosmör och kanel och en banan rätt efter träning medan du är på gymmet och så dra hem att och få i dig mat då, så är det helt supert. Ja. För den maten du äter på gymmet, de riskakorna och banan Och när det gått en timme så är du är inte sån du är inte stappmätt. Nej. Och då ska du liksom ha i det då blir det sig en påse boiling bag. Mm. Och så samma 20 gram ja, ja, runt där och så samma mängd kött att. Ja. Och så kan du det viktigaste är egentligen på kvällen när du ska lägga dig så ska du ha det samma som frukosten. Då ska du men då ska du helst kutta ut karben. Mindre karb på kvällen för det jag uppdagat för mig själv att i många år att hvis jag avslutar dagen med sunt fett och protein. Ja. Så söver mycket bättre och jag vaknar på att sulten. Okej. Okay. Och inte lägger det stappmätt som magen äts ut för då äts ju magasäcken ut. Och när du har mycket mat för exempel ris och sånt i magen när du lägger dig så ska liksom kroppen slappa av för hänt sig natt. Men har du mätt mat som biff och ris allt som i magen då så må hjärtat pumpa blod, jobba skickligt för att du ska för att kroppen ska producera magasyra som får bryta ner den maten. Och det är en brytningsprocess hela eller många delar av natten då. Ja. Och då klarar inte kroppen att slappa av. Nej. Lika mycket. Nej. Så jag pleier alltid att sista måltiden är säsong och sånt när jag ska vara nasig och sånt så kan det vara lax. Pleier det, for det synes jeg godt. Laks, og så avokado. Hvis jeg heter 250 gram laks, en hel avokado, nøtter, og så har jeg noen grønnsaker eller et eller annet sånt, og så bare steker og gjør noe annet, så har jeg alt opp en bolle, og så har jeg litt grann kikkoman-saus opp og bitt litt sånn sukkerfri, og så bare rører jeg det rundt, så går det rett ned, liksom. Ja. Ja, og det, for min del så synes jeg det mye bedre. Så är back to the same mot morgon nästa. Ja ja, och det syns jag grejt. Och då det är lite moro för folk. Folk kan ju pröva att ha havregryn om morgon och så kan de pröva att ta en havregryfri liksom. Men du behöver inte äta det samma varje dag. Nej. Du ska ha mer karbohydrater de dagar du tränar och mer mat och så på fridagar så ska du ha mer proteiner. Okej. Okay. Ja. Så då för exempel då de dagar du är fri då droppar du den där banan riskaken och att det stora måltid efter träning. Ikke sant? Ikke sant? Ja. Så då blir det du kallar carb cycling då att du kroppen vet jag inte alltid helt vad man får. Ja, sån inte vänja sig till det för då man jobbar lite för det nå. Så men detta är väldigt individuellt att det var bara sån chapp liksom. Detta är individuellt på någon har matallergi, någon tål inte vitris, någon vill ha byggris. Fullkorn pasta, fullkorn ris och sånt, någon binder mer väske till det liksom. Så det är liksom individuellt men sån enkelt så som 4-5 måltider om dagen det går ganska grejt och folk tror att fy fan om jag äter hela tiden. Det kommer helt an på det harde liksom. Ja, spiser du rent så går det greit. Da, ja, det går egentlig. Men kosttilskudd, hva det du tenker liksom, hva bør jeg ha i kjøkkenskapet? Hva bør jeg ha med hver dag? Skal du ha en slik tran eller hva? Tran viktig, altså fettsyrer. Og det beste
egentlig da fettsyre omega 3, 6 og 9. Mm. Og det er, som jeg vet om, er Udo's Choice. De har den, 3, 6 og 9. For vanlig så er det bare... Er det 6 og 9 de fleste har, og du mangler treeren? Ja. Men Udo'sen har alle i hvert fall. Ja, for det er noe med, du skal egentlig ha 4 ganger treeren av hva du har 6 ganger, egentlig for å få riktig balanse. Ja, de sier det. Ja. Så jeg pleier alltid å ha det, og så pleier jeg å ha, glutamin, har jeg, og så har jeg... Glutamin, hva er det for noe egentlig? Det er en byggesten. Ja. Det er jo, det hjelper jo, og det er jævlig fint for tarma. Mm. Opprettholde tarmflora, veldig fint når du skal ete mye mat. Mm. Gjør slik at tarmfloen fungerer, bryter ned maten fortere, har mye oppblåst mage, så er glutamin fint, for det er liksom jevnet ut lufta og sånn, tarmflore og alt sånt der. Ja. Og så har jeg citrulin, det er altså noe som får blodet og blodåren til å, hvis du blander sånn som gjør L-arginin og citrulin, det utvider blodåren og får blodet til å gå fortere gjennom. Så det, får, det blir som å, på en bil da, hvis du har et 2-tom-6-tom-rør, og så setter du på et 3-tom, så du får mye bedre flow. Og sånn blir det egentlig med at det er sånn i teorien da. Og da merker du etter hvert når du trener, ta det gjerne litt før trening også, for å liksom få i mer luft. Og BCA er liksom, det er veldig diskutert om det hjelper, om det ikke hjelper, om det ikke er noe ditt. Amino acids. Ja, så det er liksom spalt opp, så det går fortere. Så hvis du skal ha det, så er det gjerne litt under og rett etter trening. Ja, og det, og det kan jo skape litt smak på vann nå. Ja, det er. Noen kan smake litt dårlig, ettersom du så har en liter med deg på trening da, så er det ofte litt lettere å huske på å drikke noe, for det blir at du går og snakker på det. Ja, så du får jo alle, sånn tilskudd får jo alle mulige smaker, så det er smak og behag. Og så er dette kreatin. Det synes jeg er ganske greit. Ikke noe, bare kjør anbefalt dose liksom. Hvertfall når det er i trening, når du bryter ned eller gjør en, om du sykler, står på ski eller kjører en trening eller en sport som du bryter ned muskulaturen, så er kreatin fint for å bygge opp at muskulaturen holder vel ikke mye bedre. Og så er det liksom sånn, skal han ha protein shake, skal han ha ikke protein shake. Det er litt etter lommeboka, var det ikke? Lommeboka også, og så heter det kosttilskudd. Ja. Så hvis du har muligheten liksom, å finne at dette proteinpulveret smaker godt, for mye smaker veldig godt, og mye smaker mindre godt, så liksom, da er det ikke noe skadelig. Men du kan ikke bytte si at nei, jeg rekker til maten i dag, så i dag øser jeg på meg 200 gram proteinpulver. Altså, en som skjer at får det for mye, så pisser du det ut, og lever og nyra det i si au etter hvert. Men du er jo sponset av Kost 1. Hvilken, så da får du liksom velge fra... Øverstille, hva er det du plukker ut alltid av de sponsorene? Hva er det du liker å bruke der da? Hvilke smaker? Jeg liker BC Andoms, Cola. Ja. Cola, oh. Ja, det er, Cola er alltid godt. Ja. Og så er det Settemann, som jeg tar før jeg legger meg. Det er egentlig det er zink, magnesium og mener du skal ha B12. Ja. Og det gjør sånn at du skal sove litt djupere, sove litt bedre, restituere deg, rett og slett. Og så bruker jeg vitaminer og mineraler. Ja. Som jeg tar liksom, i tillegg, for er, folk tror at, liksom, at nå må vi ha protein shake og kreatin, da har vi alt. Ja. Du har ikke vitaminer, vitaminer er jo mer og mer viktig for å liksom, bygge opp alt det andre. Ja. Og så kan det være en pre-workout hvis jeg trenger det, men jeg fungerer ganske greit på kaffe også. Pre-workout, det er rett og slett bare for å være litt mer gira? Ja, være litt mer gira, at du får litt, men det er veldig fint hvis du får tak i pre-workout som ikke er sentralstimulerende, for de aller, aller fleste er det. Ja, ok. Så hvis du får en som ikke er sentralstimulerende, for da, hvis du får den, så går det rett opp, og så går det rett tilbake når det er ferdig. Liksom. Da får du en sånn down-nedtur. Ja. Folk er veldig... Noen merker ikke, noen merker det veldig godt. Ja. Så derenpå har de både med og uten, ettersom for noen reagerer forskjellig. Og så bruker jeg proteinpulver, da bruker jeg isolat, som er plantebasert. Plantebasert? Det er rett og slett på grunn av magen min. Ja. Folk som har for eksempel, jeg har ikke noe problem sånn med mjølkeprodukter og sånn, men jeg synes det er jævlig digg for magen, for du kjenner liksom ikke at du har drukket det. Nei. Og smaken er ganske grei. Ja. Men mange synes jo også, så lenge du har en whey, altså et melke, men så lenge det er isolat da, så får du mindre gass enn om du tar bare et rent whey-produkt. Men for isolat, det er jo på rett, du har rett og slett fjernet alt av sukkeret da. Ja. Laktose blant annet, eller Så er veldig trekt. Ja, så det, så er det rent protein. Det er ikke så mye annet på det. Derfor det er, når du står isolat, så er det som regel litt dyrere for kiloen. Veldig dyrere, er det ikke? Ja, jo, det er egentlig. Men er det verdt i penger, synes du? Jeg vil alltid si at mat er bedre enn tilskudd. Men hvis, synes egentlig at for en sånn isolatboks, da sier du betaler 600-700 kroner for en sånn 3 kilos. Ja. Den har du lenge, for isolat skal du kun ha kanskje litt gram om morgenen, sånn at du har ut hele dagen, og så kvelden før du legger deg. Ja. Og det går kanskje en 80 gram om dagen. Ja.
80, altså 3000 gram delt på 80, da har du mange dager. Ja. Så ja, jeg synes egentlig det er verdt det. Ja, jeg, mitt inntrykk var liksom at du kan kjøpe masse gainer og ditt og datt og styre, sånn, men i stedet for å bruke penger på det, så bruk penger på et godt isolat. Ja. Det, og det da får du mindre luft. Og, ja, ja, for det er... Det er men nå bruker du plante, ja, så de har det, eller? Ja, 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 det var mye plantebasert. Ja. Blant annet pulver og alt som en sånn, og sånne sauser og sånn du kan ha på maten din og sånn. Var det også? Ja, ja, mye ja. Forskjellige sånn barbecue-sauser. Jeg har ikke prøvd det, men det er en sånn... Fader, jeg husker ikke hva den heter til nå, det er veldig dumt da. Men den er jævlig god å ha oppå når du har grillet biffen eller grillet kylling, så ha den oppå risen og sånn der. Kan ha penslet mens du griller og sånn. Det er ganske digg, altså. Ja, så bra. Så, nei, så hvis du, altså kort sagt, hvis du har kreatin og egentlig vitaminer og... Ja. Et godt islatprotein. Og da har du egentlig det du trenger, altså. Ja. Så fremst du er flink på maten. Og er du dritflink på maten og ikke vil ha sånn, ja. Da er det egentlig greit. Ja. Ja. Så det er egentlig bare et tilskudd. Mm, mm. Så, ja, så må vi tenke på sånn der på en måte, vi kan ikke sammenligne kroppen min og kroppen din. Nei. Du vil jo trenge mye mer protein enn det jeg gjør. Mm. Så på en måte mest sannsynlig i en startfase for meg, så vil det holde lenge med å spise veldig sunt og supplere litt med noe. Ja, og så er det sånn, de dager liksom, nå har vi det litt travelt. Ja, du kan supplementere en dag i ny og ned med en sånn shake, men du vil ikke få noe med effekten, men du får metthetsfølelsen. Ja. Det er det eneste. Ja. Så, nei. Så mat er jo greit. Det er jo absolutt det som gjør alt sammen. Det er viktig. Ja, det er det. Blir du matlig? Kjem helt an på. Ja. Hvis jeg er matlig, liksom, så blir jeg, da blir jeg sånn skuffet av meg selv. For det er liksom, jeg eter maten av en grunn som jeg har satt opp. Ja. Og hvis jeg blir matlig, så tenker jeg at nei, men da får vi finne på noe nytt. Mm. Da får vi ta en skje med olivenolje oppi der. Mm. Eller litt grann chili eller et eller annet. Sånne ting som spiser opp litt, og så får du bare etere, liksom. Mm. Men hvis det er sånn at jeg begynner å vekse i munnen, da bytter du ut meg et eller annet. Da bytter du ut, ja. Ja, ja. Ja. For du må ha det i det. Det er ikke noe vits å etere hvis du ikke... Nei, og så er det jo fryktelig kje hver dag, da, hvis du skal sitte og stappe det ting du ikke har lyst på. Jo, men det er lettere for en sånn som meg, da, som har en aktiv livsstil, eller fysisk jobb, enn kontra en som sitter på kontor og ikke gjør så mye, da. Da blir du ikke sulten. Nei. Sant. Ja. Sant. Jobben, hvordan går det om den? Nei, nå går det bra. Ja. Nå er det jo, strømmen er så billig, så nå er det jo fullt kjør med varmepumper og sånt, for nå begynner folk liksom å virkelig se det vi har sagt i mange år, at du sparer faktisk strøm med varmepumper, liksom. Mm. Men nå begynner de å se det selv. Ser du fakturaen? Ja, nå ser de det på strømregningen sin og sånn. Folk skruer av gulvvarme og sånt, for de har jo varmen i huset hele døgnet. Ja. Og hvis du har et hus som er 100 kvadrat, for eksempel, i grunnflate, så har du 100 kvadrat med en sånn folie eller varmekabel eller et eller annet, og det trekker 50 watt per kvadrat. Mm. Da er det liksom 400-500 watt per 10 kvadrat, og så ganger det med 10, da er det 4-5000 watt. Ja, det står på i døgnet. Det går ikke ut. Og en varmepumpe på full pup, de største vi har er jo dreget til 3,1 kilowatt eller noe sånt. Ja. Men da er det 31 varmegrader i den der full vifte. Det er, den dreget, klarer ikke å dra det i døgnet da. Hvilke pumper er det du liker best? Jeg bruker, eller leverer Gree. Gree? Ja, for de er egentlig, det er ikke så mange som har hørt om dem egentlig. Vi har hatt en stemme. Hørte så jævla Kina ut? Ja, det er så jævla Kina ut. Det er jo, alt er jo Kina og Taiwan. Ja. Mitsubishi er jo Taiwan, Kina. Men Gree ble jo liksom startet på tidlig 90-tallet i Europa. Oh, ja. Og det jeg tenker på er at på alle hotell og sånn, når du er på tur og sånn, ja. Så ser du altså pumpen der, ja. Det er jo Gree. Det er Gree. For det er stort sett kjøling i syden da, vet du. Ikke sant? Men så i 2016 så ble de godkjent for norske kreder, for da må du gjøre med en del, vet du. Ja. Og avgifter og gass og kompressorer. Og, som har vi solgt siden 2016, ja. Og på Bastøferia, de har en Gree-varmpumpe med 5 innedeler, liksom. Og den ble montert i 2018. Så det er jo 4 år siden, og den står og putter og går an, og da har du 5 innedeler som har stått og putter og gått i 24 timer i døgnet, liksom vinteren, yes. Sommeren, høsten. Ja. Og det står enda. Ja. Så det er ikke noe dårligere kvalitet, men så begynner folk å si at ja, men det er ikke noe. Men Gree eier jo 51% av Daikin. Okay. Så det er jo Daikin i innmat, bare at det er et annet utseende. Ja, Det blir jo som Audi og Skoda, det er samme innmaten som mye. Ja, Så det er ikke noe, men prisen er litt hyggeligere, for de tar den selv. Ja. Så det er veldig greie priser, ferdig montert, i forhold til effekten du får. Da. Så... Skal du satse hardere på det fremover, eller er det det? Det blir det. Ja. Så vi har mye mer til det nå. Så jeg har mye befaringer og mye salg og montering og sånn dagen nå. Men nå har det vært sånn at jeg tenkte at
at må satse litt liksom, og så videre. Så nå har jeg fått akkurat lokale i Moelven, så jeg skal åpne butikk i løpet av september. Nå såpass? Ja, ja, ja. Så da kan folk, hvis de har lyst på varmepump og sånn da, så kan de komme dit og komme og se hvordan indelen ser ut. Mm. For det er jo mange farger. Så de ser fargetesten, størrelsen på det, utedelen, hvordan huset vi kan tilby liksom, over utedelen ser ut. Litt hvordan, i stedet for liksom plott inn på nettet, jeg skal trenge varmepumpe, sen så går det 14 dager, og så kommer det en på befaring, og så den er kvit. Mm. Den henger fint der. Mm. Og ja. Så da liksom, ofte så er det mange som vil ha svart for en mørk vegg, noen vil ha alt med sånn folie, for eksempel med klovner på barnerom. Oi! Ja, ja, så vi får til å laminere det og sånn. Ja. Så da er det veldig greit å ha en butikk, tenkte jeg, som folk kan komme og fysisk og se på det. Ja. Så begynte jeg å undersøke, og det er jo faen ingen butikker rundt der. Nei. Det er liksom, nærmest er vel noe sånn elkjøp som, eller et eller annet sånt som henger og lefta, det henger en eller to innideler. Mm. Men liksom her er det alle forskjellige, så kan du se fargetesten og brakke, altså alt liksom. Mm. Hvor får folk tak i det hvis de vil sjekke den pumpa de har? Om den gir, for du kan jo gå inn og se hvor mye effekt det er, for det, varmepumpa er jo ikke evigvarende, så noen ganger så må du faktisk bytte ut pumpen også. Ja, det er veldig individuelt. Altså, en god pumpe skal vare i 15-20 år nå, sier de om de nye da. Ja. Med liksom top-notch-pumpen. Forutsett at du liksom har tatt vare på og tatt service når du skal. Service skal liksom vare annet hvert år, senest. Mm. Og en service koster... faen, dette skulle jeg ha til huet. Det er vel 1890 kroner inkludert moms, da. Det husker jeg. Vi sitter og var der før. Ja. Momsen er jo til staten skal være med der, ja. Ja, ja, det er det folk må betale, så. Ja, så det er jo greit. Og det er opplevd når vi kommer på service og sånn, så er det liksom, ja, du skal vel sprute noe såpe oppi der, så bare, ja, skal du ha noe oppi, men vi skal jo måle litt trykk og sånn først, da. Og da blir det jo litt sånn, hæ? Og da ser jeg mange som har vært her før, og de har gjort, de har hatt opp dekselet, vasket filtret, spurt litt såpe utedelen, og så har de dratt etter en halvtime, tre kvarter. Ah, og så sjekker ikke hvor mye gass der inn og sånt? Nei, det er ikke alle som gjør det. Nei. Så det vi gjør i hvert fall, da vi går inn, og så setter vi pumpa på full varme, ja. Så kobler vi på manometer ute og måler trykket da, skriver ned det, så måler vi sammen på full kjøling, skriver ned trykket, og så demonterer vi skruet av pumpa, takker strømmen, demonterer plastikken, og så renser vi det, og renser filtret, sjekker at det ikke er noe irring, at alle elektriske koblinger sitter de skal. Mm. Sjekke at alt sitter og sånn. Støvsuger litt hvis det er støvet og sånn. Monterer at plastikken på innedelen, så gjør vi det samme på utedelen. Ja. Sjekker lager på viftemotoren, så sitter jeg og begynner å blablabla på naboen, så han kommer. Ja. Flygende sunnebok, så alt seks i morgen, og sier at han har varmepumpa til brakken, og helvete er han fin, nå får du satt til å skifte den. Skifter. Og så når vi er renset og sånn, så måler vi trykket en gang til. Ja. Og da ser du forskjellen liksom. Ja. Så, og da, en sånn service, det er fort et par timer. Hmm. Så når du går inn og sier at jeg har hatt service på varmepumpa, den tar jeg en halvtime. Da er det noe feil. Kan du stappe kosteskaftet oppi der og si ha det? Ja. Da har de ikke gjort jobben sin. Nei, nå har jeg ikke. Men klart, det er jo noen varmepumper som har hengt der i 8-10 år, som er helt rene, for de har vært lite brukt. Det er ikke dyr inne, det er lite folk der, og da ser de faktisk jævlig fine ut. Så det er litt sånn, man skal ikke ta alle under en kam, men du må gjennom sånn prosessen allikevel. Hvis du vil ha en sånn rund storpromper inne i huset, hvor får du tak til den? Nei, da er det enten å sende meg en tekstmelding eller ringe på 97775014, eller så kan du sende e-post til solvangfasade@hotmail.com. Oh. Og så kommer det nettsider og sånn, og butikken har åpnet sånn etter hvert. Ja. Så er det sikkert å finne på sosiale medier. Og. Ja, da, så jeg skal begynne litt med at det er sånn Instagram og TikTok og sånn. Oh, ja. Så TikTok har jeg drevet på meg litt. Ja, jeg har begynt på TikTok nå. Ja, jeg ser det. Ja. Jeg er veldig flinkere enn meg, men jeg kødde så mye, jeg vet du. Ja, jeg har bare lagt ut sånne klipp fra podden, ja, stort sett. Så jeg prøvde å legge ut litt av det, men det er noe som følger opp alle seg sosiale medier. Ja, det er så styr. Og så, jeg gjør så mye dumt i livet. Mm. Altså, jeg er jo ikke kjennert. Ingenting. Men jeg synes det er kleint å sette opp telefonen på gymmet og skal drive og filme meg selv til at jeg løfter. Mm. Men da er det, du kan filme meg. Ja, det er greit nok. Men å sette opp selv, jeg klarer ikke. Jeg skjønner ikke den selv. Altså. Det er en sperre der. Ja, det er, apropos TikTok, jeg hadde sånn, apropos en liten tabbe. Han, muskelbunten. Ja. Han er på TikTok, og han tror han har 165.000 følgere, og gjør det veldig, veldig bra, og vi synes han har mye kult innhold. Ja, han er kul. Ja, og så er han er liksom ikke noe mobbet. Han er, nei, jeg er en jovial type, godt forbild, det synes jeg. Ja, rett og slett godt forbild, og det synes jeg er kult da. Så dotter min var, vi var på lørdagen, og så var han inne med meg på lørdagen, og skulle ha podcast, kjøle podd. Åja, Og jævlig bra podd. Ja. Og så jeg har, det er noe sånn ATM, altså en Black Magic sånn switcher da, så jeg kjører lyd og bilder sammen. Ja. Hvis du har hatt strømbrudd, så resetter den seg til fabrikkinnstillinger.
Så jeg lagde bilder av den, ja. Men lyden ble ikke tatt opp. Nei. Satt 1,5 time her og leverte den kjempepodden, ikke sant? Stoppet og på mål, var ute og åt, og han hadde brukt mange timer i å ta livet av oss. Og så var jeg liksom, dette ble kult, og det var bra, bra podd, vet du. Fine greier. Nei, det var ikke noe lyd der, August Andreas. Ja. Den satt i lenge på lørdag, og satt litt på søndagsmorgen, og det er flaut da, vet du. Ja. Men det er flaut. Ja, men samtidig så er det ikke din skyld, da. Jo. Oh, ja. Ja. Det er jo bare, altså, vi prøver å sette på en sånn sjekkliste, det er bare å ha en sjekkliste. Ja. Og så gå gjennom ting. Så det er ikke noe der nå, da? Nei, det er, ja, det er bildet, da. Det er bildet, ja, ja, men det bildet sier mer enn 1000 ord, jeg har lært. Ja, nei, det var litt kjett da, å rote bort tid, ass, der. Ja. Så den var, det var... Men han er jo såpass årlig, så han skjønner jo den, da. Så da ja, han sa i hvert fall at det går bra, liksom, tenker ikke på å ta det opp en gang senere, men jeg vet ikke om han sa det bare for å være grei, eller ikke, men det var... Tror ikke jeg. Nei. Han virker, slår meg som ja. En sånn type. Ja, jo, jeg fikk kjempeinntrykk, han var veldig, veldig trivelig kar, men det er liksom, det er stygt gjort å brenne opp tid av folk sånn, og så ble det en bra podd, liksom. Ja, men da får du lage en enda bedre podd neste gang, da vet du. Det var det jeg sa til Selina også. Ja. Det er sikkert en mening. Da blir det sikkert enda bedre neste gang. Enda bedre neste gang. Nå kjenner jeg den litt og liksom, ja. Vet litt om litt det. Litt mer lettkledde bilder, da vet du. Ja, ja, ja. Ordne og styre litt. Det er bra, da. Han burde egentlig vært inne med å løfte litt med dere gutta, da vet du. Ja, han skulle. Vi kunne ha skamskjørt, vet du. Podd og løfting og litt filming og TikTok. Alt, tatt alt igjen. Jeg har kjørt en igjen, vet du. Kommer kjørt en skikkelig Excel, dag. Ja. Og så har vi matkonkurranse etterpå, for han et ganske bra, jeg sett. Ja, ja. Han hadde vært moro å teste han. Kanskje det. At vi kan, ja, vi kan kjøre en kombi, få ja. med TT, tykke Tom. Ja, men han blir jo svett med han kommer ut av bilen. Få med, ja, men det er jo en del av dere gubba på XL her, så det er bra, bra futtedekk. Ja. Mye bra kara. Ja, så det er det var moro, da. Svensken og Kristoffer. Og, ja, ja. Mange er sånn, ja, og så har du han Knut. Og, mange er sånn, er liksom store og trener på gym der nå. Nei, altså Vangen er størst i kjeften. Ja, ja, jo. Det er det alltid veldig. Og så er det jo, ja, det er Vangen, og så er det meg, og så er det Christer, han som egger med. Han ja. Er jo klart størst. Mm. Og så er det, ja, Knut er jo der, Svensson er der. I kjeften eller kroppen? Ok da. Han som er klart størst. Christer? Ja. Nei, ja, kroppen. Kroppen, ja. Er en veldig jovial fyr. Ja, ja. Han er ganske lik Espen, heter han etter? Ja. Ja, er ganske lik Espen, egentlig veldig rolig og omgjengelig. Ja, han har egentlig sagt at han skal komme, men han har ikke ringt ja. Opp at. Nei, du får plage litt. Han må jo komme her på det, han. Han er busy, han, vet du. Jo, ja, gymmeier og... Gymmeier og grunder. Og, grunder og greier, vet du. Ja, ja. Ja, men han har jo veldig mye kunnskap når det gjelder mat og sånn, da. Han har, ja, der er leksikon, ja, vet du. Ja. Så det er litt moro. Ja, for vi satt, jeg skravlet den her et par-tre år siden, eller annet. Så bare til å skrive med mat og ditt, og så jeg merket han var veldig, ja. Veldig utdannet på det området der. Ja, han er det. Så det er litt moro å høre med sånne folk. Jeg pleier alltid å høre på gymmet sånn jeg liksom er, og spørre byggere liksom i sånn, spesielt med kosthold og sånn. Ja, de kan jo ned i ja. Monokuler. Ja, det er det som er litt moro. Så nei, det er moro da. Nei, så jeg har fått til en dag da, fått en sånn, invitert den oppover, og så... og tatt det økt, og så måtte vi ha tatt mat-challenge etterpå, så vi har spidd. Ja, ja. Og så kunne du ha fått kjørt en podd med den, og så ja, ja, ja. Kunne vi dra på mye, så jeg badet litt. Og badet, ja. Det måtte jeg, men da måtte jeg barbert meg, solet meg i 14 år først, og så kunne jeg ha tatt en sånn skikkelig speedo. Og bleke. Nei, men det er ingen som ser det, vet du. Da har man Knut, da. Han flyger speedo døgnet rundt. Ja, ja, du, han har jo vært i... Han har gjort det bra på TikTok. Camp Knut. Ja, ikke TikTok, er det... Han har ja, Twitch, ja. Twitch. Twitch, ja. Det er jo helt vilt. Ja, det er helt rått, det. Han er jo faen... Der var han flink, altså. Han er, men han er flink, da. Han ja. Går jo med at det er kamera hele tiden. Men, han har, altså, men der igjen, det er virkelig dere som driver med styrke og kroppsbygging og sånt der, at dere er veldig sånne der konsekvente. Altså, dere leverer, altså, det går... Og han har jo levert over lengre tid nå, ja. Og det er derfor han har suksess med den rimmet. Ja, han har det. Så er han, må jo si, ja, han er en, det er ingen andre som vi vet av som er sånn. Han er en spesiell karakter. Ja. Altså, er så snill og rolig liksom, og tar seg tid til å prate med alle, og plutselig så klikken og skrik, og så løften, og så eten, og så, nei, det er så mye artig, vet du. Det er, ja. Nei, han tror jeg liksom, det kunne ha tatt fyr i fremsettet på mens han har kjørt bil, og så tror jeg han hadde stresset til den grunn. Tatt livet helt ja, ro. Ja, tatt med ro. Ja. Og kun stekt kyllingen sin hadde han tenkt av, vet du. Ja, det er helt perfekt. Kastet med kyllingfilet i fremsettet. Ja, ja. Har du gjort noe dumt det siste? Har du noen historier? Nei, skal vi se. Det er dumt og dumt. Nei, jeg tror egentlig ikke jeg har gjort noe. Jeg har kjøpt meg bil, ja, så jeg skal stå og hente i morgen. Hva som bil da? Det er jo en ny arbeidsbil, en sånn Opel Vivaro. Ja, vi var, men jeg visste ikke at det var så stor motor på den, 145 hestning, men det må jo opp at da, det må jo fikle litt på. 145? Ja. Da skal du trimme den? Det blir vel sånn, hva heter det? Tuning. Tuning. Ja. Ja. Nei, for faktisk, den jeg har nå, den er tunet, den gikk bedre, det var greit, men giringa har gått av det, girkassa.
og drivstoffforbruket, for det er nesten gratis om dagen. Ja, det er ikke noe problem for diesel. Nei, nei, nei. Så det er rasshøla som sitter på Stortinget der. De, har du kalt dem for noe sånt? Rasshøl, altså ja. Ja. Analpropper og det som er. De er ikke brukende til annet, tror jeg. Nei. Men ja, skylder på alt mulig annet. Nei, det tar ikke vi til å gå inn på en gang. Jeg blir så irritert, så jeg blir så usakelig. Så, ja, men hva skjer med politikken da? Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke peiling. Alle skylder på hverandre og skylder på ditten og datten. Det er ingen som sier at her har vi gjort en feil. Det er helt rått. Ja, jeg synes det er sånn, det er fordeling til liksom skyld. Folkets tur. Ja, folkets tur. Ja, vår tur til å blø. Faen, jeg er blodfattig jeg nå. Blodfattig. Gå på minus, ja. Nei, ja. Så jeg får håpe det endrer seg etter hvert. Tror du det? Nei. Det tror ikke jeg. Det var det første. Jeg tror de har rotet til så brukbart nå. Dette har kjempet mange år å rydde opp. Ja, ja, og så tror jeg at vi får noen sånne ettereffekter som ja. Vi ikke er helt klar over. Og det er ikke bare å... Altså, i teorien så er det sikkert det da, ikke vet jeg, men å skru ned avgiften og sånn på dieselen, og så får den under 20 kroner liter for eksempel, og bensin. Det er ikke, at du skal være tieren. Ja, de kan sikkert gjøre det, ja. Men da er det vel da at de taper penger i en eller annen stand, og så må det... Ja, men dette er ikke skjønner, for det er jo penger våre, hus. Ja. Altså, dem taper jo ikke, dem jobber jo for oss. Oss. Ja. Ja, de er ansatt av oss og jobber for oss og skal hjelpe oss. Men gjør jo ikke det, vet du. Nei, de jobber for seg selv og tjener til seg selv, og ja. Ja, mange av dem som har mye sånne verv utenfor politikken, som har tjent bra, vet du. Ja, tjener godt, vet du. Ja. Så det er ikke noe problem. Jeg har ikke noe vondt av at folk som er flinke tjener penger, men når folk runder ting og ja, tjener penger. Og det skal sko seg på alle andre som ikke ja. Har så mye fra før. Ja. Altså, jeg har jo så klar med, og jeg er så jævla nøden jeg er fornøyd. Men tenk på dem som har barn. Men hvor langt skal vi dra det nå før vi ikke klarer oss helt greit? Nei, jeg vet altså, ikke. Og hvem blir konsekvensen da? Når det er en da, som får nok da, for å sette det skikkelig. Jeg tror det. Ja, ja. Men det som er altså, hvis en ser sånn, altså, om det er energi, mat, drivs, altså hele denne biten der da, så ser jeg at vi ligger, nummer en, så sier de at nå husker jeg, er det 20% matbørn har gått opp eller et eller annet. Men det stemmer ikke. Nå har ikke jeg gjort noe kalkyle på dette her, men min magefølelse er at de produkter som vi ikke bruker daglig, ukentlig i butikken, dem har ikke økt så mye. Nei. Men de produkter vi bruker daglig, ukentlig, ja. Dem har økt. Og da, men da, når du tar sammen alle prislappene i en butikk, så har jo ikke økningen blitt så veldig høy. Nei. Men det hjelper jo ikke så lenge det ikke har økt, altså så lenge det har økt 0% på de tingene vi ikke bruker, og så har det økt 50% på de andre tingene, så blir det. Men det som kommer til å skje, er at nå er jo familier, de har to inntekter, og de har allerede presset litt, og renta går opp på hele bøtteballetten, så ligger vi der og er litt presset nå. Neste er jo at arbeidsgivere blir presset, så det ender opp da i oppsigelser eller permitteringer, og da har du en familie som allerede er presset, så plutselig blir en av familiemedlemmene nede i 60% lønn. Ja, da... Da ruller det fort, og derfor jeg sier at jeg tror ikke de klarer å hente den innen når vi får ettereffekten av dette her. Nei. Så tror jeg det kommer til å bli jævlig tøft, så folk må passe på selv, være forsiktig med den og ikke bruke for mye penger. Nei, jeg tror jeg. Slutt å kjøpe sånn expensive boblevann som jeg kjøpte her. Vi må kjøpe first price. Ja, eller ta fra springen. Ta fra springen, ja. Fri, som datteren min sier. Det er fri vann her, pappa. Vann i springen, det er tingen. Ja. Så vi nå jo små. Jo, men nå hadde jeg fint folk her da, så ville jeg ha litt boble. Jo, ja, det skjønner jeg jo. Jeg har vært i boble L2. Ja, en boble L2 så har det vært. Nei, men det er litt rart tid vi er inne i, synes jeg. Ja, det er det. Så det er jo nesten litt spennende å følge med, men det er jo, fy faen. Nei. Jeg synes det er moro å se på den debatten med en Solvang. Det ligger jo i navnet. Ja, han er Solvang. Ganske, han er skålerett. Fredrik er flink, han. Ja, han kjører på han. Ja, og så er han egentlig, det er ikke noe å legge bak. Han liksom spør sånn... Nå skal jeg rett ut, du må svare for deg. Ja, det er bra det. Bør være det. Følger du med på mye nyheter og politikk ellers, eller? Ja, ikke så mye. Debatten og sånn, det liker jeg å følge meg på når jeg får det med meg. Ja. Så jeg så på sist gang, liksom, han Støre... VG meldte at Støre kom godt ut av det. Men hvis du ser tilbake på det, og så hører du på kun det Støre sier i forhold til spørsmålet han får, så roen seg bort. Han svarer jo egentlig ikke på det. Svarer ikke på noen ting? Nei, han sier at dette kan jo, altså dette er på grunn av det og det. Men det blir jo, han går ikke langt ned i, han bare høller det, og så gjemmer bort spørsmålet i noen andre spørsmål, for noen andre partier skal svare på. Ja. Ja, så det blir sånn skyldfordeling. Så. Igjen, og jeg kan ikke noe om det. Problemet er at jeg føler at jeg ikke har noe tillit. Nei, jeg har null. Nei, ja, og det er ikke en sunt for en nasjon, når folka ikke har tillit. Og dette er jo rast. Ja. Og der må de regne med og sånn. Så hvis de skal gjøre på dette her, så må de komme til å love ting og tang at sånn, nå er det sånn og sånn og sånn og sånn. Og så sier de andre at ja, men det har gjort sånn og sånn, og nå er det dyrt og sånn og sånn. Mm. Og det er folk enige med. Da får de bare si at ja, vi har gjort sånn. Men nå har vi planer om å gjøre sånn, for vi ser at det vi har gjort,
det var, gikk ikke som vi trodde. Så nå skal vi gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. Ja. Da klarer ikke den andre for eksempel å si at nei, da får han holdt kjeft da, ja. For det var det han var ute etter. Ja. Så dette blir spennende da, Orm lova nå neste gang. Er det neste år, tror jeg? Ja, ja, gud vet. Ja, 24. Nei, det er jo sånne ting vi burde visst egentlig. Jo, men det får noe bare. Jeg tror jeg kommer til å finne et sånn minoritetsparti, altså sånn der pensjonistparti eller kystfisk, altså et eller annet, ja. Og så gi stemma mi der. For nå føler jeg at samme av hvem jeg stemmer på nå. Ja, så blir det feil. Ja, altså, for det er en ukultur inne på tingene der nå, så samme av det eneste måten vi kan få rydda opp i det, liksom, er at vi må bytte ut. Og da får, da får jeg bare gi stemma mi på noen som er... Ja. Som ikke har vært på tinget før. Nei, det er sant. Rett og slett. For sånn det er nå, funker det ikke opp. Nei, det er som du sier, at jeg kan for lite om det. Liksom, så, men jeg... Men det følger magefølelsen. Ja, ja, og jeg synes at dette er bra, dette er dårlig. Da må man få lov til å si det da. Ja. Det er liksom, ja. Nei, så vi får se hva som skjer og hva som skjer. Ja, nok med jobb og alt som en, ellers så betaler han da. Ny vivarin. Er helt ny, eller nei? Nei, faen, jeg må ha noe gammelt så jeg kan skru på selv. Ja. Nei, fy faen, kjøp noe nytt i dag, så er det som i elektronikken, sånn piper jo bare du fis inn. Ja, det er håpløst. Så er det feilkode for å løfte drit inn i bilen 14 dager, og da får du ikke bry. Nei, det er ikke aktuelt å kjøpe nytt. Det er sånn på slutten, det er noe jeg alltid glemmer. Setter pris på dem som lytter, så klart. Og bruk kommentarfeltet. Dette er, altså, det er lov til å ha meninger. Ja. Og likes setter veldig pris på. Ja. Og så betyr det veldig mye også hvis folk på en måte, hvis de hører en podd om liker, og tipser andre om det, sender videre. Mm. For det er litt sånn, jeg har ikke vært så flink da, på å bygge kanalen. Nei. Men all hjelp jeg får til det er veldig, veldig bra. Alle delinger om folk framsnakker podden, eller er det en podd om liker, så si gjerne fra at noen som noen tror kunne tenke å høre på det. Hør mer, ja. Mm. Så det er kult. Og så har vi begynt med et konsept her som begynner å rulle litt av gårde nå, og det er jo vi har jo noen liksom, nå har vi jo litt sånn lett sånn kosepodd sånt her, og så har vi også noen litt sånn dypere podder, men vi har begynt å levere produkt der du da for eksempel kan ta med mor din eller et eller annet, og så lager jeg da en podcast om der 1,5-3 timer som vi går gjennom livet hennes, der jeg på en måte intervju som det er podcast, men vi blir ikke postet, men noe du kan ha til unga dine og unga dine kan ha til barna sine igjen, som kan høre på bestemor eller oldemor før generasjonen vår går bort. Sånn, ja. Som et lite sånn album da. Ja. Og høre litt om liksom, hvordan var det å vokse opp der og ditt og datt. Altså, det er litt kult. For det begynte jo litt med en kompis han, navnet ditt som nevnte på det. Han hadde lyst på å ha det med mor og faren sin. Og så merker jeg Gina, tippoldemor Gina da, som datteren min Gina fått navnet da. Hun spør jo hele tiden om vi skal på grav, og så lurer på hvordan var det da når Gina vokste opp, og hvordan jobbet hun og ditt og datt. Tenk, fett hadde ikke vært å kunne hatt en podcast der hun satt og pratet om livet sitt, og hvordan hennes erfaringer var, hvordan, altså. Ja, sånn, ja. Ja, det var egentlig litt... Ja, det er flere som har bestilt noe, så det er mulig. Så det går an å gå på Facebook, eller om du... Eller august@segenor.com, og så sende inn en forespørsel der, og så fikser vi det. Det hadde vært moro. Det er litt kult da. Ja, det er jo faktisk kult, for det har jeg ikke hørt om før, men når jeg begynner å tenke på det, begynner å rulle igjen, så er det veldig litt moro. Tenk deg nå hvis du kunne satt deg nå og satt på en podd med oldefaren din. Ja. Han fortalte om Første verdenskrig og spanskesjuka, hvordan han vokste opp og hvordan han spiste og hva han tenker om politikken. Og... Mm. Det hadde vært kult. Det hadde vært dritartig egentlig å ha senere, ja. Ja, for en ting er å sitte og se på et bilde. Ja, det var liksom første dagen at en bestfar eller et eller annet på skolen, men å høre han fortelle om det. Mm. For alle sier historien noen ganger, så er vi ikke flinke nok til å stille spørsmål da. Nei. Og så glemmer vi historien litt etter hvert som går bort da. Mm. Så det er kult da. Ja, fader, det var litt... Ja, nei, men dette var en god tanke. Det synes jeg folk må liksom tenke litt på, og så gi tilbakemelding på, ja. Ja. Det synes jeg de skal gjøre. Tusen takk for besøket. Sette pris, som vanlig. Ja, sette pris, ja. Fikk boblevann og kaffe og alt sånt. Boblevann og kaffe. Så nå skal jeg trekke meg tilbake, så skal jeg drite, for nå kommer kaffen i retur. Nå kommer det i retur. Yes. Takk for boker. Lige måte.